Hei, er vi live? Er det noen der? Nå skulle jeg gjerne ha visst. Hei, hei, hvis du er der, kan du, hvis du hører meg og ser meg, så er det veldig flott. Hei, sånn! Både hører og ser. Ah, så veldig flott, veldig flott, kjempebra! Der er vi! God, så bra! Det er alltid spennende dette her når vi starter webinaret, om lyd og bilde, om alt går som det skal. Men det var veldig flott. Og gikk det greit å logge seg inn? For det er veldig mange som ikke klarer å logge inn, dessverre. Hadde dere som er her nå, var det problematisk. Det gikk greit for deg, ingen problem. Jeg får så mange, det er derfor vi fikk det her andre mailen her, eller webinaret nå. Fordi at det var så mange som ikke klarte å logge seg på. Jeg skal legge en liten poll igjen. Gikk greit, ingen problem. Kanskje dere er litt mer vante enn de som ellers var med. Men jeg fikk veldig, veldig mange spørsmål. Og nå avgjør jeg etter denne gangen om vi skal bruke Zoom mer, eller om vi skal gå tilbake til webinariet. Eller webinariet, som også er litt, litt problemer der også. Men jeg tror ikke vi venter så veldig mye på de andre. Vi venter bare på at noen av dere får spart på pollen der. Så vi får se. Der er det noen som har tatt fire minikurs. Mesteparten kjenner ikke meg igjen. Nei, så spennende. Det er alltid spennende. Når det er folk som ikke kjenner meg igjen. For vanligvis, veldig ofte da, så er stor del sånne som kjenner meg fra før. Man har gått på noen av kursene mine, minikurs, en eller annen minikurs, eller vanlig salg eller ledetrening, eller noe annet. Ok, men Så vi får se, noen har gått 3D minikurs også. Vi venter et halvt sekund til, halvt minutt til. Nå har vi vært ett minutt på. Men vi venter ikke mer, for det er så veldig mye å gå. Jeg har som selvfølgelig, som vanlig, kjempestort program. Så hold fast, og det er masse informasjon, masse nyttige, ordentlige, sånn konkrete triks. For jeg liker ikke sånn mentaltrening som du må vente med å få resultater, og du må gjøre masse avanserte greier. Dette skal være, mentaltrening skal være enkelt og greit, og sånn at det funker. Så du får da også ordentlig sånne tydelige råd av meg i dag. Men så er det mye jeg forklarer også hvorfor ting skjer. Sånn at du skal forstå hvorfor du har det livet du har nå, og hvordan kan du endre det. Det er det som kanskje er målet. Dette er bedre enn det. Er det bedre enn det gamle, for du sier? Blir det opptatt? Den er litt tvilsom, for jeg har jo kjempe spennende mulighet på slutten. Og det er så dumt å ta opptak og sende den da, når de som da får det, ikke kan få det tilbudet da, vet du. Og Kristiansand der, ja, flott. Opptak er veldig usikker. Jeg får vurdere etterpå. Jeg får se. Vi får se. Det varierer avhengig av forskjellige ting. Men du, Elisabeth, du synes at dette er bedre enn det gamle. Ok, veldig flott, for da var det ofte at det var trøbbel med bilde eller lyd, og det var, ja, det var litt mer komplisert også. Det var veldig mange tekniske ting som kunne gå feil her. Her er det veldig lite som kan gå feil, bortsett fra det å logge seg inn. Her er problemet der. Ellers er det ingen, det er så enkelt og greit plattform ellers. Men ok, vi setter i gang. Og husk det, hvis du har Facebook på, eller Skype, eller så slår dem av, er du snill. For da slipper du å ha hakkete bilder. For ellers kan du få sånn hakkete bilder som forstyrrer den opplevelsen du har. Vi slutter på den, skal vi se. 44% er som ikke kjenner Riley fra før. 33% har gått på det tredelt minikurs. Og 3D et minikurs er 22%, og 33% har gått på 5D. Ok. Det som er problemet mitt akkurat her, jeg er inne på kontoret mitt, midt i Drammen sentrum. Problemet er at her er det automatiske lys som slår seg av. Sånn, fordi at det etter kontortid, midt i sentrum, ikke sant? Flotte kontorer ellers, men veldig automatisert. Men det er jo bra, så. Så vi får, jeg får bare hoppe og sprette innimellom og slå på lys. Jeg har lys på det der og der som er uavhengig. Men nå setter vi i gang.
Da skal jeg dele. Sette med presentasjon. Nei, ikke den. Den skal vi ikke dele. Vi skal dele den. Sånn. Sånn skal du se den, og så skal jeg opp og til få fikse den. Så skal jeg. Så skal vi begynne. Hva det du skal lære her i dag? Da, først det at vi skal se på selvfølgelig. Hva betyr positiv tenking? Tro på deg selv, det hovedtemaet i hele greia, for at den det viktigste av alle våre overbevisningene. Og det så veldig få som tenker på det. Det ingen som snakker om det, hvor viktig den Det kanskje fordi at det så veldig, veldig mange synes det så vanskelig å definere det. Vi skal også selvfølgelig ta det, at hvor ditt fokus? Og på slutten, du som helt til slutten, da får du tilsendt mitt 10 tips. Skikkelig bra konkrete tips for bedre selvfølelse, selvtillit og tro på deg selv. Så den får du til slutt, den veldig bra. Og den sender jeg til slutt i egen post rett etter vi ferdige her. Og så får du selvfølgelig en råspennende, skikkelig bra mulighet som du bør absolutt. Hvis du i hele tatt har noen gang tenkt på å få et bedre liv, utvikle deg på noen måte, så må du se at det nå i dag, i kveld, det blir helt rått. Spørsmål, de tar vi helt på slutten, for at nå sånn som vi her nå har jeg fått sånn at dere i chatten akkurat her foran i en liten boks. Men jeg klarer ikke å holde fokus på den, så jeg nødt til å ta spørsmålene på slutten. Bortsett fra da når jeg ber dere om å engasjere deg og svare. Da ser jeg inn på chatten, men ellers er det umulig til meg å holde fokus på det på presentasjonen din. Så spørsmålene, skriv gjerne masse spørsmål. Det elsker jeg, men vi svarer dem på slutten. Ok? Veldig flott. Men kjenner du deg igjen? Dette deg? Vent litt, jeg må ta den her verktøyen her. Boksen her, sånn. Dette deg? Kjenner du deg igjen? Ikke si at nå forsvant den, det måtte jo selvfølgelig til. Du ikke god nok? Føler du at alle andre så mye bedre enn du Har du dårlig selvtillit? Har du følelsen at uansett hva du gjør så føler du at det ikke bra nok? Har du mange negative tanker i hodet? Det de som blitt din sannhet i livet? Skjer alt automatisk? Har du følelsen at etter alt? Og går alt bare på autopilot? Og dette noe av det verste som de fleste av oss kjenner på. Du redd hva andre synes om deg? Det alltid noe som bedre enn du Du ofte deprimert og har angst som kommer snikende? Later du bare som om du har det bra? Du sliten av skuespillet? Føler du deg ulykkelig? Og misslykket? Det virkelige problemet, det dine egne tanker. Og før jeg går over til den, og spesielt fordi at det var så mange som ikke kjenner meg igjen, kjenner meg fra før, så forteller jeg litt om hvem jeg For jeg i dag glad og energisk, entusiastisk person. Jeg elsker livet. Jeg coach og mentaltrener for privatpersoner. Jeg salg- og ledertrener for bedrifter. Og jeg utdannet til NLP, master og executive coach. Og bruker goal mapping, som man senere forklarer hva det for noe, som en rød tråd i absolutt all trening, om det salgstrening, ledertrening, kommunikasjon, eller sånn online-kurser som dette. Det en rød tråd gjennom det hele. Min bakgrund i internasjonal salg og ledelse. Og det har jo da hatt både gode og negative sider med seg, og det gir meg fremdeles noen fordeler i dag. Men sånn har det ikke alltid vært. Jeg har ikke alltid vært en dame med massevis av glede og vært glad og lykkelig. Jeg vokste opp med veldig mye skam. Og i de tidene når jeg vokste opp så var det to store skam som kunne ramme. En fra Nordfinland, hvor jeg kommer fra. Det var det å ha sameblanding, altså å være same i en eller annen grad, og det andre var å være født utenfor ekteskapet. Og jeg hadde begge disse skamplettene, og jeg kunne jo ikke skjule det heller. Liten og mørk som jeg var, så var det jo vanskelig å komme under sameblodet, og alle visste jo at jeg var jo ikke datteren til stefaren min. I dagens samfunn så det
jo ingen som bryr seg om sånne ting. Så mesteparten av barna jo født utenfor ekteskapet i dag. Skilsmissestatistikken også høy. Og barna føler vel ingen skam for at selv om foreldre ikke gift. Og i dag virker det faktisk å være kult å være same. Og i hvert fall ingenting å skamme seg over. Og takk og pris for disse endringene. Jeg hadde veldig dårlig selvfølelse. Og det ble nok bygget mest opp av min stefar. I tillegg til disse to skammene som jeg bar på og prøvde å gjemme bort. Men min stefar, han tålte meg ikke. Han tålte ikke meg sine øyne i hele tatt. Og han fortalte meg hver dag at jeg var, du har bare skitt, du har ikke vært noe, du skulle bare ikke tro at du noe. Og lignende kom det hele tiden. Jeg lærte hver dag at jeg ikke var noe. Jeg lærte hver dag at jeg duget ikke. Og skam deg, hørte jeg ofte. Klart det gjorde sin virkning i et barneseng, og ble en avgjørende faktor at jeg alltid har hatt en besettelse på å bli veldig god i det jeg holder på med. Og denne besettelsen har jo resultert at nesten hele livet mitt har jeg vært sånn besatt av å må være best, den mentaliteten, du skjønner. Ellers så følte jeg meg mislykka. Da kan du tenke deg hvor ofte jeg har følt meg mislykka. Ingen kan jo være alltid best. Så jeg var hele tiden mislykka fordi at jeg var ikke best. Og det fikk jo truen på meg selv da, til å være kontinuerlig i minus. Det at jeg hadde fått innprentet i meg at jeg ikke var verdt noe i alle årene. Så det ble jo selvfølgelig også utslagsgivende senere i livet. For at jeg var hele tiden redd for å bli avslørt som en flopp. Som på jobben ute i Europa gjorde kjemperesultater, fikk teamet mitt til å gjøre helt ufattelige resultater. Og turte likevel ikke stole på at det var på grunn av meg at jeg gjorde noe ordentlig. Følte bare at nei, jeg får alt dette til bare på grunn av flaks. Og den ubevisste indre truen på meg selv, den var helt fraværende. Det at jeg hadde hørt i alle årene at det ikke var noe, så det er klart jeg hadde følger. Men jeg hadde jo ikke noen verktøy som kunne hjelpe meg med disse overbevisningene. Og de ble da mine egne sannheter. Og derfor levde jeg også for det meste av mitt voksne liv i frykt og bekymringer. Og det kostet til slutt. Jeg krasjlandet i den berømte veggen så det sang. Husker veldig godt når det skjedde. Det siste avgjørende tegnet kom så plutselig. Og da var jeg på vei til et møte. Senere skjønte jeg at jeg hadde fått mange varsler tidligere, men hadde bare oversett de. Plutselig ble jeg så trøtt at jeg kunne ikke kjøre en meter. Ikke en meter, jeg måtte kjøre ut i veikanten og avlyse møtet. Og sove en time, midt på formiddagen. Der og da, før jeg kunne kjøre hjem og komme meg til legen. Og beskjeden var klar. Du er utbrent. Husk at dette er snart 10 år siden, og vi hadde ikke sånne fine ord og alt mulig, ME og alle de diagnoser, vi hadde ikke sånne. Da kalte man det bare utbrent. Og med bakgrunnen fra min dysfunksjonelle familie og dårlig selvfølelse, så sa jeg jo selvfølgelig opp jobben min da jeg var syk, for jeg trodde at det var jo ingenting verdt likevel. At nå finner de i hvert fall ut at jeg er helt udugelig, og jeg la meg på sofaen deprimert. Og der lå jeg i over et år. Jeg spiste møkka mat, drakk rødvin midt på dagen og så på amerikanske såpeoperaer. Og syntes veldig synd på meg selv. Åh, dette har du ikke fortjent. Hvorfor meg? Dette er ikke rettferdig. Og mye tilsvarende. Jeg kaller dette for bade i grisefettet. Og der badet jeg skikkelig. Og veien var lang derfra. Så til slutt så tok barna affære og fikk meg til å skjønne at et sånt liv kunne jeg ikke leve. De kjente jo ikke jeg mammaen sin som var bare selvmedlidende og lei av alt. Og det tok flere år og flere 100 000 kroner i utdannelse både i Norge og i utlandet. Men det var verdt det. Så jeg var tilbake. Og nå lever jeg det livet jeg elsker å leve. Og selvfølgelig nå ønsker jeg å hjelpe deg for et liv med hverdagslykke, ordet som jeg elsker. Jeg får æren å holde nettkurs og onlinekurs som folk som deg, som du er her, nå er du nå. Og jeg får lov å kjøre salg og lede etter nett i bedrifter. Og jeg får lov å jobbe på Gran Canaria, der jobber jeg hvert eneste år, hele vinteren, altså 4 måneder på den kaldeste tiden. Takk da, heldig nå.
Nå er jeg jo heldig. Så jeg jobber jo mye for tiden. Men det er bare fordi at jeg elsker det jeg gjør. Og nå brenner jeg å hjelpe deg og alle de andre som sliter med de samme problemene som jeg sleit med i så mange tiår. Det er så unødvendig å bortkaste tid. Jeg håper virkelig at du tar tak i det og ikke fortsetter å kaste bort mer av livet ditt hvis du sliter. For det er så enkelt å ende på det. Nå har jo alt falt helt på sin plass for meg, men det triste er å tenke på alle de. Altså det er så mange som sitter nå og så hører på, som er i den samme situasjonen, som bare gir blaffen i og fortsetter å synes synd i seg selv, og blir mer og mer deprimerte. Det er mange som har kommet i kontakt med meg og har veldig tro på seg selv, ser masse problemer i livet og har lav selvtillit, men ser ikke at det er mulig å få hjelp. Og et godt liv kommer ikke av seg selv. Det krever en innsats, og det krever ønske om å endre seg. Jeg tok jo min egen vei ut av depresjon og utbrenthet som en fulltidsjobb når jeg endelig kom opp av sofaen. Og det første året. Jeg ga meg fikkun på lørdagene. Men husk at dette var tider før online-kursene. Så da var det mange kurs og coachinger og hjemmeoppgaver og brevkurs og fysisk trening. Jeg måtte møte opp forskjellige steder og forskjellige kurs, og det gikk mye tid til reising og møte opp bestemte tider. Alt dette foregikk jo selvfølgelig også på dagtid, så jeg hadde jo, om jeg hadde vært trist nok til å jobbe, så hadde jeg jo ikke kunnet delta. Men jeg hadde fått en brennende ønske om å komme tilbake til mitt eget liv. Og etter det første året så var jeg så frisk at, eller det tok meg 3/4 år, så at jeg kunne begynne å studere og bli utdannet coach. Og da tok jeg jo 1,5 år til på det. Så jeg hadde jo hatt mye av det på jobben tidligere, men trengte masse nye verktøy. Og i dag er jo alt så mye lettere, og du kan ta online-kurs over lengre perioder. Bruke den tiden du trenger og repetere så mye som du ønsker. De mulighetene er jo kommet først de siste par årene, sånn i nevneverdig grad. Husk at om du ikke gjør endringer, så får du ikke et bedre liv. Du trenger ikke være sånn som jeg var helt nede på felgen for å delta på mental trening. For du bygger opp selv, deg selv, desto lettere, desto mindre du har mistet av din selvrespekt og tro på deg selv, og desto mindre du har mistet selvfølelse, og desto mindre du har av alle mulige negative tankemønstre. Så det er ikke lurt å vente til du ikke klarer det mer. Grunnen til at jeg nå har fortalt så mye om meg selv, det er for at du skal forstå at jeg har vært der du er. Og at det er virkelig i praksis, jeg vet, jeg kjenner den på kroppen. Og jeg har kanskje hatt det mye verre enn du har, men jeg vet hvordan det er. Og jeg vet at jeg kan hjelpe deg. Men nok om deg, nok om meg. Nå skal vi over på deg som er det viktige. For aller først må jeg jo takke alle dere som har deltatt på diverse minikurser og har sendt meg så mange her i bekreftelser. Og de som har deltatt på online-kursene mine, de store 5 uker, som får meg til å hjertet mitt sprekker noen ganger av varmen som dere sender til meg. Det er helt herlig. Jeg er virkelig, virkelig takknemlig. Jeg har hatt så mange ganger tårer i øynene når det åpner en e-pain. Tusen takk igjen. Det har vært helt herlig. Og det gir min jobb og mitt liv mening og formål. Men dette med å tro på seg selv, hvilken betydning egentlig har det? Og positive tanker, skal vi bare suse med hodet i en rosa sky? Og late som om alt er fantastisk, selv om det ikke er det? Hvordan kan vi finne ut hvor vi har vårt fokus? Har du ofte negative tanker om deg selv? Og synes kanskje at alle andre er bedre, smartere, penere enn deg. Kanskje du bekymrer deg på alle mulige måter. Tør ikke forvente glede da ting kan gå galt. Ja, da er du nok ikke alene. Sannheten er nemlig at svært mange av oss kvinner er usikre på oss selv, med lav selvtillit og dårlig selvbilde. Faktisk, det er ikke lenge siden jeg leste en undersøkelse hvor det viser seg at 67%, altså tenk, 2/3, har lite tro på seg selv hver dag. Og 26%, altså en 1/4, av og til. Så problemet er så stort at 93% har problemer med disse tingene ofte.
Og dette jo avgjørende viktige ting for vårt liv. Det påvirker alt, absolutt alt vi gjør, avgjørende hvilke avgjørelser vi tar i livet. Og det igjen resulterer jo i det livet vi lever i. Tenk hvordan du oppfører deg når du selv har, og hvilke valg du tar, når du, hvilke de tror på deg selv. Hvordan oppfører du? Tenk på hvordan ser det ut da? Hvordan oppfører du deg? Hvordan går du? Hvordan tenker du? Sånn, og hvilke valg du tar. For det helt avgjørende hvilke valg du tar, hvordan du føler deg selv, hvordan, hvor mye du tror på deg selv. For å tro på seg selv, det kan sammenlignes, jeg bruker å si at det som en fargen som beskriver ditt liv, eller bakgrunnsmusikken i en film. Så, hvilke farger og musikk har du? Har du lykkelige, glade farger med nydelige toner, eller med dystre, mørke farger med skrikende kontraster og dramatisk musikk? Eller bare grått og trist? Alt dette hviler på den sterkeste overbevisningen vi har, nemlig din egen tro på deg selv. Om du tror virkelig at du er god nok, trenger ikke være best, for hvis du tror at du er god nok, så trenger du ikke være best. Da opplever du livet på en helt annen måte, og tar helt andre handlinger enn om du bare håper på at du er god nok. Så er det så rart at vi da ønsker oss mer av den gode følelsen som troen på oss selv gir oss? Ah, hverdagslykke. Der er barnebarnet mitt på besøk etter skolen. Jeg synes det ordet hverdagslykke er så vakkert. Det er det som er viktig i livet. Noe som skjer hele tiden, og ikke bare noen få øyeblikk noen gang i året. For meg er det hverdagslykke akkurat som når barnebarnet stikker innom etter skolen. Eller at jeg og naboen tar en impulsiv fin kaffestund sammen. Eller at barna kommer innom uten å ha noe grunn. Alle disse små hendelsene som skjer uten å planlegge på forhånd, eller ikke nødvendigvis å planlegge på forhånd. Det er sånne små øyeblikk vi husker hele livet, om vi er riktig stemt innen oss. Men om vi ikke er lykkelige, om vi hele tiden må tenke på om du er god nok, eller om hva andre syns om deg, så får du ikke sånne lykkelige hverdagsøyeblikk. Ikke sant? For det er disse øyeblikk du trenger for å samle på. Det er de som er den virkelige verdien i livet. Alle disse tingene er styrt av din tro på deg selv. Ingen av disse lykkelige stundene, minnene, inngår ikke selvmedlidenhet eller mangel på troen på deg selv. Ikke sant? Tenk på det. Alle de deilige sånne høydepunktene i livet, det er ikke selvmedlidenhet eller noe sånn surhet og bitterhet med. Så troen på deg selv er et av de viktigste grunnsteinene i hverdagslykke. Det nytter ikke å bygge på flotte fasader over en vaklende grunnmur. Kommer ikke til å bli bra eller gjøre sin nytte i lengden da heller. Når du mangler tro på din egen verdi, vil din selvfølelse vises i den måten du tenker på, hvordan du føler og hvordan du handler. Dette påvirker jo også selvfølgelig helt automatisk hvordan andre tenker om deg. Altså det hvordan du tror på deg selv, det påvirker hvordan andre oppfører seg mot deg. Skjønner du? Det er også grunnlaget, altså mangelen på troen på deg selv. Det er også grunnlaget til skiftende humør, som kan være plagsomt for dine kjære. Ofte kalles de som har lite tro på seg som tynnhuda. Skjønner du? Jeg vet ikke om jeg er vant til fra Nord-Norge at vi kaller det for tynnhuda. Da går du veldig fort i forsvar og finner feil i andre. Når du får større tro på deg selv, er det en gavepakke for hele familien. For her må vi huske at hele familien blir påvirket av det hvordan foreldre har det. En mamma må gjerne gjøre som vi lærer på flyene, ta på surstoffmaska på seg selv først. Og dette gjelder i høyeste grad den mentale helsen vår. For i dine vakre hverdagsmønstre, eller hverdagsminnene, så er du glad og lykkelig, ikke sant? Det er disse minnene vi trenger mange av. For da jeg selv ble syk, så mistet jeg totalt all tro på meg selv. Jeg lover deg at jeg har ingen vakre hverdagsminner eller hverdagslykkeminner derifra. Jeg fikk følelsen av å være helt verdiløs og snylter som ikke klarte å jobbe. Min selvfølelse og selvtillit ble så dårlig at jeg nedvurderte meg helt ubrukelig og utgått på dato.
efter en stund så turte jag inte en gång tänka på att börja jobba igen med den unnskyldningen att min kompetens var så specialiserad att det var inte bruk för det som generellt i arbetslivet. Och jag brukte unnskyldningen som jag har inte några datakunskaper och manglar säkert alla möjliga andra kunskaper och listan fortsatte. Mina vänner försökte ju självfølgelig att föreslå både det ena och det andra men jag såg ingen möjlighet någonstans. Så var det problemet som kunde uppstå. Och alla grunden är varför det inte kom till att gå. Jag letade efter det som kunde gå galt. Så det var nej i den situationen långt från den person som är nu. Men nu ska du få lite teori. Nu är jag väldigt glad i tallor. Nu ska jag visa helt så nöjaktigt vad som sker. Och be dig att vara väldigt uppmärksam en liten stund. Och nu går vi lite i vetenskapliga grejer. För alla vi har 80 000 tankar i ordet. Var eneste dag. Allt det som sker med oss begynner med en tanke. Och en enkel tanke i sig själv har ju lite värde där. Vi har 80 000 varje dag. Och det är ju sinnssykt många tankar. Men mesteparten av de tankene legger du ikke særlig mye merke til da de går der og surrer hele tiden automatisk og repeterer seg selv. Man må bare dikke litt. Og faktisk er det sånn at 95% av de tankene du har i dag hadde du også i går. Og dagen for der igjen. Og i forrige uka. Og sånn går nu dagen. Mesteparten av tiden har vi de samme tanker som i dag som i går, og livet føres like kjipt som det var i går. Selv om du egentlig kanskje har det ok, så føles det bare generelt kjipt, ikke sant? Så når du ser bort fra de repeterende tankene, altså når du ser på 80 000 nye tanker hver dag, og repeterende tanker var 95%, ikke sant? Det utgjør 76 000. Da får du 4000 nye tanker hver dag, ikke sant? Og det virker også til å være mange tanker. Men så vet vi jo at vi har både positive og negative tanker. Og det er nå det begynner å bli spennende. Og det er nå jeg gjerne vil at du skal engasjere deg snart i chatten. Så vær klar, vi har vingene klar. Så nøkkelen til din lykke ligger nemlig i dine tanker. For la oss begynne med dine negative tanker. Kan du, vær så snill, skrive i chatten eksempler på negative tanker som du kan ha. Hva slags negative tanker har du i løpet av dagen? Skriv det, bare skriv det som du kommer først på. Om det er noe som du ikke tror på at du klarer å få til, om du skammer deg, om du frykter, om du er redd, eller hva som helst. Hva som helst du kommer på. Og husk, bare det tar bare noen sekunder for å få fram svaret, men bare skriv det du føler. Bare skriv de negative tankene du får inn i løpet av dagen. Så får vi ta en titt på det. Nå må vi bare finne igjen. Skal vi se. Jeg må bare få opp chatten. Ska vi se, litt redd for ting og katastrofetanker. Er det noen flere som gidder å svare? Litt sånne, hva slags, altså, litt redd for ting. Er det noen som frykter skikkelig for noe? Er det noen som tenker på at det er ikke god nok? Er det noen som mestrer, men får litt for angst for ting, kanskje? Ja, for angst er også en sånn type, en frykt. Alle som panikkangst og folk får redsel for folk og masse sånne angstformer, det bygger på frykt. Stress bygger på frykt. Men veldig ofte får vi masse sånne der stygge tanker, for jeg skal ikke avsløre enda hvor mange prosent vi har negative tanker, men det er sinnssykt mange. Men ok, hva får det deg til å føle da? Det er det som da er det viktige. Hva får du da? Får chatboksen på, da får jeg ikke den her til å funke. Ok. Nei. Nei og nei og nei. Nå, hva skjedde nå da? Det var ikke meningen, og det var dette her vi skulle ha.
Nå vi tilbake der igjen. For den likte ikke å bevege seg fremover når, når jeg hadde chatboksen oppe. Så det var ikke gøy. Men hvilke negative tanker har du da? Hvilke følelser gir det til deg, mente jeg? Hvilke følelser gir de negative tankene til deg? Hva føler du da? For, at, for selve tanken er jo ikke det som er viktig, for at husk at du har 80 000 av dem. Men det at hvilken følelse du legger, det er det som gjør forskjell på din tanke. Om det er hvor sterk den tanken blir. Og altså, i seg selv er tanken på noe godt, fantastisk og en stor ulykke. De tankene i seg selv er like mye verdt, men følelsen du legger, det er det som da skaper forskjell. Nå skal vi prøve igjen og så se på hva sier chatten nå. Det kan hende at jeg må koble meg inn igjen, men nå må vi gjøre bare det. Jeg vil gjerne se hva du... Ja, og ikke brukende til noe trist og nedstremt, stress. Og så skriv da, hvilken følelse får du da av det? Når du føler deg, alle de... Altså, ja, du føler deg trist og nedstremt. Og ja, stress, da blir du nedstremt. Men uansett hvilken det er, så er det aldri noen gode følelser. Det er som møkka følelser, ubrukelig. Og alle de der... nedslående følelsene vi får da av det å få de negative tankene, ikke sant? Jeg skal bare nå, før jeg går videre, jeg skal prøve å få den mindre sånn. Skal vi se om det funker nå. Skal vi se. På grunn av hvorfor jeg ville at du skulle skrive i dine tanker i chatten, var at da ble du klar over de, og anerkjenne de, at de tankene finnes. For uten at du anerkjenner at du har negative tanker, så kan du ikke begynne på prosessen med å fjerne dem. Om du sier at du ikke har noen negative tanker, så kan du ikke fjerne noe. Og likevel føler du kanskje mismodig og litt ulykkelig. Da bør du finne ut hvilke tanker er der og skygger over din hverdagslykke. Så hvilke følelser, sånn, altså de følelsene vi så igjen, vi får se om igjen, vi får dette her til å funke igjen, ja. Hvilke følelser var de som var overlappende der? Det er alltid de stygge. For de bygger ikke opp til noe. De får deg bare til å føle elendig. Og selvfølelsen da blir helt lav. Vi føler oss veldig sårbare. Du føler deg ikke på topp. Du er nede og tror ikke på deg selv. Og om du i den tilstanden, om noen kommenterer noe, eller noe du har gjort, eller noe du har sagt, så vil du anta det i verste meningen. Og spesielt hvis du føler at det er litt sant i det, så tar du det veldig fort negativt opp. Og det vet jeg fra min egen erfaring og fra mine klienter. For jeg har veldig ferskt i minne nå, både forrige søndagen når folk ikke logger seg inn, jeg har webinar jam nå, plutselig lyd eller bildet ikke funket, og masse sånne ting, pluss en salgswebinar som jeg kjørte til en liten gruppe. Det var en dag når jeg var veldig syk og hadde ikke hatt kraft til å forberede meg ordentlig godt. Og da ble det jo til at resultatet var jo også elendig, og jeg følte at det var ikke bra. Jeg var lei meg og følte ikke noen gode følelser. Og den toppet seg når, på slutten, så skriver en ung mann der, ikke bra på slutten på chatten. Og min verden, det ramlet helt sammen på grunn av disse to små ordene. Du kjenner kanskje følelsen. Da var jeg virkelig lei meg noen minutter. For det var en sånn virkelig en sånn bonddag som hver eneste menneske får jo sånn noen gang. Og da var jeg virkelig liksom helt nede i noen minutter før jeg klarte å ta i bruk mine egne teknikker og begynte å analysere situasjonen. Og da brukte jeg det første. Hva var det som skjedde akkurat nå? Hvorfor ble jeg såret? Er det sant det han sier? Der fikk jeg fornuften først med meg, sånn at, for det er den enkleste biten, å bruke fornuften først, for at den kan vi lettere få med. Så begynte jeg da med selvsnakk. Og da, ja, det stemmer som han sa. Ja, det var ikke på, jeg var ikke på mitt beste. Det ble jo vanligvis mye bedre kvalitet. Og jeg er jo egentlig dyktig i de salgswebinarer, og kjører jo salgskurs, og referansene mine viser jo bra, og småsnakket med meg på den måten, sånn for å bygge meg opp igjen. Men hvordan er jeg da egentlig når jeg er på mitt beste? Så visualiserte den nye situasjonen som kommer, og som hvordan jeg er når jeg er på mitt beste. Og da gikk sikkert tankene på rett spor, og fikk de følelsene med meg. Så spurte jeg, nå går det jo veldig fort, det her brukte jeg jo litt tid, så spurte jeg,
Hva lærte jeg av dette? Ok, det er bra at det kom opp. For da forbered neste gang når jeg kjører webinar og syk, så må jeg forberede meg bedre, eller få noen annen til å steppe inn, eller rett og slett avlyse. For, og dette var en god lærepenge, for husk at dette var bare en privat, liten gratis sending for en liten gruppe. Disse var ikke med på noen kurs eller betalte opplag. Men de må jo likevel kunne forlange like god verdi, ikke sant? Så det som var bra at det som skjedde, at nå kommer til å skjerpe meg neste gang jeg syk og skal gjøre noe, så kan det ikke skje i en viktig sending hvor det kanskje er mye penger involvert også. Så nå var jeg jo egentlig heldig at den gutten sa ifra. Hadde han ikke sagt ifra, hadde jeg bare oversett mine feil og unnskyldt meg for at ja, jeg var jo ikke helt i formen, så det går jo, det var jo greit nok. Og ikke lært noe av det. Da kunne dette skje i en viktig sammenheng senere. Det endte med at jeg beklaget og takket gruppen og sendte en ny invitasjon så vi fikk fiksa den. Men ser du hva som skjedde? Når jeg snudde den dårlige meldingen til å bli en bra ting, fra å føle meg elendig på grunn av den, snudde jeg til den bli en bra ting som fikk meg til å føle meg bra. Fantastisk, ikke sant? For det var disse små, enkle teknikkene jeg hadde behov for der og da, for å komme meg ut av denne faresonen. For finne noe bra i en såkalt dårlig situasjon. That made my day. For truen på deg selv, det er ferskvare. Om du ikke pleier det, så blir den ødelagt. Og jeg bruker å si det sånn, det er akkurat på samme måte som en kake når du baker, må ha riktige mengdene av alle ingrediensene for å bli perfekt. Så er det med truen på deg selv, og du må ha god nok selvtillit og god nok selvfølelse for at kaken skal heve seg og bli vellykka. Jeg kan love at jeg hjelper deg gjerne med oppskriften for deg. Det hvordan vi takler sånne der møkkasituasjoner er ofte nøkkelen, eller det er nøkkelen til hverdagslykken. For den situasjonen som jeg forklarte, så den hadde jo vært et typisk eksempel der de fleste av oss hadde latt oss bli skikkelig såret og blitt skikkelig lei oss lenge. Lignende situasjon som denne skjer jo til oss, til alle oss hver eneste dag. Og om du ikke takler de situasjonene følelsesmessig riktig, så kaster du kanskje timevis av ditt liv hver dag til å være lei deg for noe som noen annen sa. Ikke som du selv sa, men noen annen sa noe og du ble lei deg. Neste gang så begynner du kanskje å bekymre deg noe for at det kan kanskje skje. Ikke sant? Det har ikke skjedd, men kan kanskje. Det er det mest vanlige bekymringen. Tenk deg, om du bekymrer deg, og nå vil jeg gjerne at du skal skrive igjen. Og skriv i chatten. Om du bekymrer deg minst en time hver dag. Om du bekymrer deg, om du er i bekymrende modus. En time hver dag. For det tror jeg faktisk at du er. For snart når du får vite hvor mye vi er i negativ modus, vår hjerne vår, så skjønner du hva jeg snakker om. Men la meg si at hvis du bekymrer deg en time hver dag, nå tør jeg ikke gå inn på den igjen, for at da må jeg vanskelig gå og komme tilbake igjen. Ja, jeg går der, så nysgjerrig likevel, jeg må gå inn der. Jeg må gå inn der. Nå må du skrive også da. Du må skrive for at nå går jeg inn igjen der. Ok, nå venter jeg på at noen av dere skriver om du blir nedstemt. Nei, jeg laster på nedstemt der for det siste ordet. Om du er bekymret mer enn en time for dagen. Tenk deg selv, er du aldri bekymret? Det var det, merker jeg. Eller er det bare jeg som ikke ser? Ok. Nei, det er ingen som sier at de er nedstemt. Mm-hmm. Ok, men i alle fall, hvis du, jo, men ikke en time, nei, kanskje ikke til sammen, ikke på en gang, men hvis du tenker det, ja, jeg kan være det, ja, nå begynte det å komme, ja. Fordi at de aller fleste av oss bruker veldig mye tid på å bekymre oss, både for det som har skjedd og det som kan skje. For det som er poenget med dette her, er at hvis du bekymrer deg en time hver dag, så er det 365 dager i året. Og jeg kjenner meg selv, jeg bekymrer, har garantert bekymret mye mer enn en time hver dag. Og en time hver dag, det er 365 timer i året, det blir 40, 45
eller det blir 15 hele dager. Og det blir 15 hele dager eller hele døgn. Det blir 45 arbeidsdager. 9 uker på jobb for å bekymre seg, ikke sant? Så det er jo sånn at og veldig mange av oss bekymrer oss. Om du bekymrer halvparten av det, bare kanskje halvtime. Men de fleste bekymrer oss mer enn en time eller to eller tre på dagen. For det er jo bare så bortkastet tid. For det som er også viktig å få frem med dette eksempelet jeg brukte i sted med webinarer og sånn, at hvis jeg hadde begynt å bekymre meg for den, og hvis jeg hadde vært i den situasjonen før jeg begynte med mental trening, så hadde jeg, og da hadde jeg mye svakere selvfølelse enn jeg har i dag, så hadde jeg aldri turt å holde et nytt webinar igjen. For da hadde jo det som skjedde vært en sannhet for meg, at jeg er ikke bra med webinarer. Men når jeg har utviklet min egen selvfølelse, så valgte jeg å lære av situasjonen og vokse på det i stedet for. Og du kan lære sånne teknikker og få et bedre liv. For forskjellen hvordan du, hvor godt du lærer forskjellige teknikker i mental trening er jo nettopp til at resultatene. For selv om man skal gi deg på slutten, eller sende mail etterpå, en PDF til deg om de viktigste teknikkene, så er det bare en liten smakebit av det du kunne lært under selve kurset, enten mitt kurs eller noen andres kurs, men mental trening generelt. Men la oss gå tilbake på de der tankene. Skal vi se igjen om den her. Og tilbake på de tankene der igjen. For du husker at vi hadde 80 000 tanker hver dag. Så har vi de 90... Oi. Hvordan skjedde dette? Sånn er vi der. Så har vi 95% negative, nei, repeterende tanker. Altså, tanker vi gjentar hele tiden. Og så har vi disse negative tankene som vi nå har snakket om, og hva slags følelse de vekker. Vet du hvor stor andel negative tanker har vi? Jeg mener prosentuelt. Hvor stor andel er det? Er det noen av dere som vet det? Det er faktisk hele 85% er negative tanker som vi har hver eneste dag. Det er derfor jeg også spurte om ikke du bekymrer deg en time for bekymring. Det er jo negative tanker i hjernens i kjemi der. Og de negative tankene er sterke og de har masse følelser. De repeterer så mange ganger, ikke sant? Så de blir målsetting for hjernen. Og så igjen det her for at jeg var i chatten, så den vil ikke. Og da blir det en negativ målsetting for hjernen din. Og da vil det si at når du da har tatt alle de negative tankene dine, så har du kun 600 positive tanker hver dag igjen. Kun 600. For en tanke igjen. Av alle de 80.000, så har du 600 positive tanker. Tenk om du kunne doble de. Hvilke resultater du kunne få, hvis du bare kunne doble de. For alt begynner med en tanke. For at lever du et liv hvor du har lite tro på deg selv, og er nedtrykt og lei alt, så fører det jo selvfølgelig de andre handlinger, enn når du bevisst styrer dine tanker dit du ønsker, og lever med de følelsene du ønsker å føle. Og det er du som velger hvordan livet ditt blir. Og ved å lære teknikker for å styre tankene, så blir det lettere å velge riktig. Jeg vet at det er lett å bli provosert av dette, men det er faktisk helt... alle undersøkelsene viser at dette her stemmer. Så altså i samme situasjon som oppstår, så tar du helt forskjellige handlinger, og får helt forskjellige resultater, avhengig av hvilken tilstand du er i. Om du er deppa, eller om du er lei deg, eller om du har lite tro på deg selv, eller om du er glad og selvsikker og har skikkelig tro på at dette fikser du, ikke sant? Hvilke handlinger tror du har beste resultater? Disse to damene. Ene har skikkelig tro på seg selv at dette fikser, har kanskje aldri prøvd det, men ja, det går sikkert bra. Mens den andre bekymrer seg allerede, og det er bare alt mulig kan gå galt. Det kan gå galt, nei, det klarer jeg sikkert ikke å få til. Nei, det går ikke. Hvilken av disse hadde du latt ta viktige avgjørelser for ditt liv? Hvem av disse stoler du mest på å ta riktige avgjørelser?
Soleklart. Det den som jeg tror på seg selv, for at han, hun har hjerne som fungerer og leter hjelp. For så lenge du har du tenker positive tanker, så kan hjernecellene dine farte rundt omkring og lete hjelp fra andre deler av hjernen. Men når du har negative tanker, så stopper de bekymringene, også negative tanker og negativ målsetning. Så de stopper tanketogene, som vi kaller det. Så de surrer bare i seg selv. Og de klarer ikke, de isolerer, de stopper det som den utvinger, den hjernens hjelp som kunne ha visst svaret lett, men når den ikke får hente det frem. Så hvilken tilstand gir deg beste følelser? Tenk på det, det er så enkelt. Hvilken tilstand er du mest i for dagen? Et eksempel om det å handle i dårlig sinnstilstand, var jo da jeg ble syk og møtte den berømte veggen, og sa opp jobben min i frykt for at jeg var redd for å få sparken på grunn av sykdom. Og frykten for å vises til å være en flopp. At jeg ikke hadde vært så dyktig som eieren av bedriften trodde. Og jeg trodde at det var helt sikker på at jeg blir avslørt. Sa opp hele jobben, selv om de tilbød både selvfølgelig tilfristingsperiode og permisjonen. Men min selvfølelse var så lav at jeg skjulte frykten bak stolthet og sa, nei, nå har jeg sagt, nei, jeg trenger ikke noe hjelp. Og ettertid skjønner jeg hvor dumt jeg handlet der og da. Men da så jeg ingen annen vei. Jeg var i den tilstanden av frykt og handlet veldig urasjonelt. Og jeg har jo snakket nå senere med mange som har handlet like urasjonelt i lignende situasjoner. Og vi skjuler gjerne frykten og andre negative følelser bak noe annet utenpå. Jeg snakket akkurat i dag med en av mine kolleger som driver med familie, som hjelper familier med kommunikasjon. Og hun sa også at det er så mye som skjules sånn bak, mye frykt som skjules, blant annet galgenhumor og ironi. Og det er jo greit å ha galgenhumor på vegne av seg selv, men når det går ut på kostning av andre, så er det jo litt trist. Men frykt er jo et av de hvorfor vi ikke klarer å leve det livet vi ønsker å leve. Og hvorfor vi ikke kan ha det som jeg kaller for hverdagslykke. Men det er heftige saker dette, men det er lettere å skjønne hvorfor vi føler oss som vi gjør og handler som vi gjør. Og når du da i tillegg tenker på at vi har ubevisste handlinger, 95% av våre tanker og følelser er ubevisste, så skjønner vi hvorfor livet vårt kan bli rotet av og til. Og hvorfor vi føler oss elendige og deprimerte. Og hvorfor vi ikke klarer å få til alle de tingene vi ønsker. Og bekymringene, det som jeg nevnte allerede, de er jo da den negative målsettingen. De samme bekymringene surrer ofte i hodet, og de har sterke følelser der. Du føler deg lei deg, eller sint, eller noe annet. Og hjernen din oppfatter dette, og tar det som et mål. Og den tror at når du har så mye fokus på det, så er det viktig for deg å oppnå det. Derfor gjør den sitt beste for at du skal få mer bekymringer. For det er jo den signalen du sender til din underbevissthet. Og den jobber bare der for å oppfylle ditt ønske. Dette ble jo da veldig sånn forenklet og forklart nå. Men på kurset så lærer man mye mer om dette. Men når du begynner å tenke, hvis du tenker ofte samme frykten, den kommer om igjen og om igjen. Så hver gang du begynner å bekymre deg for, så begynner heller å begynne andre veien. Hva er drømmesituasjonen? Hva hadde den ideelle situasjonen vært? Og bare gjør det gang på gang. Og etter hvert så kan du legge til også at hvordan kunne du ha kommet til det som er drømmesituasjonen? Og litt etter litt vil endringene komme, og ditt liv vil endres. For det er ikke de store tingene du skal endre i livet ditt for å få store endringer. Eller stor forskjell. Men det er de små tingene hele tiden. For troen på oss selv, altså måten vi ser oss selv på, det kaller vi også for egenverdien. Og veldig mange blander det sammen med selvfølelsen og selvtillit. Men de er forskjellige ting, for selvtilliten består av det du gjør. Men selvfølelse er det du presterer uten å gjøre noe. Og jeg bruker at disse her er de viktige ingrediensene for å få din troen på deg selv. Din verdi, ja, egenverdi, eller det er så mange ting som er veldig slekta. Men veldig viktig å skille forskjell mellom selvtillit og selvfølelse. For når du tar disse to sammen, så får du troen på deg selv.
så det er enklere å holde styr på disse her. For det er jo veldig naturlig at vi tror at selvtillit er det samme som at troen på seg selv. For allerede når barn, vi var barn, så vi hørte vi jo alltid sa, åh, så flink du er. Ikke sant? Vi måtte prestere noe for å få noe oppmerksomhet, ikke sant? Visste du dette? At du trenger 8 ganger mer positive bekreftelser for å balansere den hoderegningen som jeg kaller. Så 8 ganger flere positive tilbakemeldinger enn negative for å gå i balanse. For det vil si at hvis du har gjort mange ting, gode ting i dag, og lykkes med de aller fleste arbeidsoppgavene med glans, og så er det én ting som noen setter spørsmålstegn ved, så er det det eneste tingen du tar da med deg fra arbeidsdagen, ikke sant? Ikke alt som gikk strålende som du kanskje fikk skryt av, men den ene tingen som noen synes at du kunne gjort annerledes. Det er helt naturlig og normalt. Det er hjernens forsvarsmekanisme, og dens evne til å være negativ har holdt oss i livet i millioner av. Men vi kan ikke snakke om det mer akkurat nå. Men det er, og veldig mange tror at det har kommentert til meg, at er det ikke flere enn 8 ganger? Men forskerne påstår nå det, og velger å tro alltid på det forskerne sier. Så, ok. For selvfølelse, den henger sammen med trygghet. Og hvis du begynner å øve deg og tro på at du er god og verdifull og elskbar, så hvis du bevisst begynner å tenke sånn at du er det, og forestille deg hvordan det er, så er du i hvert fall sterkere rustet for at hvis du selv tror på den og sier det, så har du vært på bedre utgangspunkt. For ellers er det andre som bestemmer din verdi. For du trenger ikke å endre deg selv, bare skifte fokus. I stedet for å si at du ikke er god, så sier du at du er god. Dette fikser du, dette lærer du. Hvis du ikke kan, så kan lære. Ikke sant? Så slipper du kanskje å smelle i denne veggen som jeg gjorde, når jeg lot andre fortelle meg hva jeg var verdt. Så under online-kurset forklarer jeg også våre eksplisitte og implisitte overbevisninger. Det er veldig spennende stoff, men det blir komplisert å snakke her. Men bare litt om det. De eksplisitte er de overfladiske, de som en selger for eksempel sier gjerne på morgenmøte. For det er tydelig til meg og lett å ta eksempler fra den verden. At selgerne kan si, ja, de salgene skal jeg ha i boks, ingen problem. Og det er de eksplisitte overbevisningene hans. Mens hans implisitte overbevisningene, de som han har innest inne sier, hvem faen tror du at du lurer? Ikke sant? Så det er nettopp her de fleste av oss får problemer. Vi later som om vi klarer det vi sier, men innerst inne vet du at du ikke kommer til å klare det. Og det skaper kaos i hodet ditt. Og det skaper selvtilliten din og selvfølelsen din og troen på deg selv. Det blir enda lavere. Og det er derfor jeg er så opptatt av det å øke troen på deg selv. Da selve nøkkelen til fremgangen ligger der. Og selvfølgelig trenger du andre verktøy også, men troen på deg selv er selve grunnmuren. Det er liksom under grunnmuren enda. Den er helt fundamental. Er den svak, så trenger du bare en liten stormkast som raserer huset. Da er det så lite som trengs for at du blir lei deg og ut av laget og mister lykkefølelsen og ja, alt det triste. Det er som så veldig lett og får oss ut av balansen. Og så er du verdt til å elskes. For selv om jeg har jobbet mye med det, tatt utdannelser, og massevis av penger på det, og vinner forskjellige mentale trening- og coachingprogrammer, så krever dette fremdeles jobbing. Og jeg går til en kollega som er coach, for å få hjelp. Og så kommer hun med sine ting til meg, og vi har en vinn-vinn-situasjon. For alle dyktige coacher har en coach. For selv om det ser ut at vi er alltid på topp og med masse energi, så må vi jobbe for det jevnt og trygt. Eller samler vi ned som alle andre og la oss forstyrre andre menneskers oppførsel og hva de sier og meninger. Så hvis du tenker deg, og jeg må drikke litt. For å få en god selvfølelse og bli sterk i troen på deg selv, så må vi jo trene over en lengre tid, ikke sant?
For jeg tror ikke på noen quick fix-metoder som kan hjelpe sånn at du ser 10 minutters video et par ganger i uken. For meg selv hadde det ikke hjulpet. Det massiv arbeid med små, nesten usynlige steg, og kontinuiteten riktig. Det derfor jeg kjører online-kursene mine med tilgang på et helt år. Og så man kan fortsette da med coaching og utvikle seg da etterpå enda mer. Og jeg bruker ofte sammenlignet med fysisk trening, men det å trene mentalt. Så hvis jeg går inn på en treningssenter og trener en gang, så har jeg jo ikke sterke armer for resten av livet. Jeg forstår at jeg må jo fortsette å trene for å bli sterk. Og for å bli sterk. Sant? Og det liksom, og veldig mange synes at det helt ok å bruke penger. De bruker kanskje 6, 7, 8, 10, 12 tusen på treningsstudier hvert år. For man må jo holde seg i form. Og så er de likevel miserable og leise og lite tro på seg selv inni seg. For det hjelper ikke å begynne med det ytre. Og gå på kostkurs og alle mulige. Når alle begynner innenfra, for vi er nødt til å begynne å reparere oss selv innenifra før det nytter med de andre. Klart det viktig med fysisk trening, ikke det? Jeg driver med det selv. Og viktig med riktig kosthold og alt det. Men når du ikke begynner med begynnelsen av, så er det grunnmuren da er vaklende. Og da hjelper det lite med sterke armer hvis det mentale ikke er så sterkt. Så synes det i hvert fall jeg. Nå er jeg kanskje veldig personlig da. Men la oss se på litt sånne teknikker for hva du kan bruke for å øke din tro på deg selv, og hvordan kan du tenke mer positivt. Nummer en da, stopp. Altså stopp dine negative tanker, for du kan trene deg opp og tenke positivt. For det meste så velger vi våre egne tanker. Det finnes selvfølgelig alltid noe positivt i hver eneste situasjon, bare du klarer å finne det. Det er ikke alltid lett, men det finnes garantert. La oss si igjen at med en gang du våknet, tenkte du på noe som gjorde deg bekymret. Veldig mange gjør det, at før de åpner ikke øynene, så begynner de å tenke på noe de bekymrer seg for. Du husker at vi snakket om at vi har masse tanker, men 95% er negative, nei, repeterende, og 5% er nye tanker hver dag. Og alle de 95% er gamle tanker som surrer i hodet. Og den tanken altså, du får i hodet, og kanskje er det den bekymringen som du nå har tatt opp, igjen, får deg til å føle noe som vi nå vet at det er den samme gamle følelsen som du har hatt hver gang du tenker på den samme bekymringen. Og den følelsen kommer kjapt da underbevisstheten har laget dype spor for å få den tanken. Den har laget en blåkopi og venter på deg. Klar. Den bare trenger ikke klikke en gang, for blåkopien dukker opp med en gang. Helt automatisk. Men i stedet for følger det samme ruta som du alltid har tatt og bekymret deg, og fortalt deg alle de negative ting som er med den, alt det du ikke kan gjøre, alle møkker den bekymringen kommer med, så vil jeg at du skal snu den situasjonen. Sånn at, jeg vet at du sikkert har mange bekymringer, men ta nå en bekymring først i behandling. Du stopper opp og sier til deg selv, hei, dette gidder jeg ikke mer. Nå vil jeg ha slutt på dette negative tullet. Og spør deg selv, hva er det positivt med den situasjonen? Hva er det den som er den lyse siden? Hva er den gode siden av dette? Hva er den positive enden? Hva kunne vært drømmesituasjon? Ikke tenk om alt det der er mulig. Bare tenk på en drømmesituasjon, en positiv situasjon. Bare finn det motsatte av det. Så spør du deg selv. Kikker liksom, hva var det jeg lærte av dette? Og ikke gi deg før du har lært den. Før du har funnet den. Og jeg lover at det er alltid noe. Jeg kunne jo fortalt deg mange eksempler, men jeg har ikke tid akkurat nå. Men poenget er at hvis du bare bruker et par minutter til å drømme om den situasjonen sånn som du ønsker at det skulle være, så drøm i det, det er sunt. Finn frem gode følelser og gode spørsmål til deg selv. Selv om du skulle bli en utfordring, så bare gjør det. Og finn ut en ting, en eneste ting, så visualiserer sånn at du får en bra slutt, og så finner du, vent litt, du går litt i annen rekkefølge, og finner du en eneste ting som du kan gjøre i riktig retning. At du tar ett steg i riktig retning. Sant? Og den selvsnakken som jeg har der, det er den sterkeste påvirkningen du kan ha for deg selv, eller ett av de sterkeste. Visualiseringen kanskje enda sterkere. Men det
vekke dine følelser, og det er følelsene du trenger for å gjøre endringer. Og følelsene når du lettest med dine tanker for deg selv. Dette er kilden til vår adferd og personlighet. Så vær forsiktig hva du sier til deg selv, fordi at hjernen din, den lytter hele tiden. For underbevisstheten din følger de spor du lager dypest og i bevissthetstilstand. Så pass på å tenke positivt. Så si til deg ofte at du er bra, du er dyktig. Ros deg selv. For når du lager en vane og verdsetter dine egenskaper og opplevelser, så vil du merke at selv om du kanskje ikke egentlig tenker sånn, men bare du sier til deg selv, så vil du merke at du begynner å se på deg selv annerledes. Du begynner å verdsette deg selv og tro at du kan mye mer enn før. Du kan øve deg for eksempel på veien til jobb. Om du kjører i bil alene, for eksempel, så snakk høyt. En av kundene mine, Anita, ringte til meg en morgen når hun hadde begynt på kurs, og så sa at Riley, jeg føler meg, dette her er helt unaturlig, og jeg skal si til meg selv at jeg er bra, jeg er flott, og alt det andre. Det føles som om jeg lyger. Og mitt svar var ganske enkelt. Lyg i vei. Lyg så lenge det blir en sannhet. For husk at det er bare din hjerne som protesterer, da den er vant til at du forteller hvor dum du er, eller hvor dårlig du er. Så fortsett å fortelle deg selv at du er bra, du er fantastisk, du fikser hva det skal være. Og husk å få frem de gode følelsene. For hvis du lager de gode sporene sterke, så si til deg selv, eller spør deg selv, eller nå spør jeg deg da, sier hjernen din til deg at du lyger hvis du sier at du er dum, når du sier til deg selv, åh, jeg er så dum. Sier hjernen din til deg at du lyger? Nei da, det gjør den ikke. Den er jo vant til at du sier sånne ting. Men når du begynner å skryte litt av deg selv, så begynner du å føle deg forlegen, ikke sant? De fleste av oss gjør det. Fordi at vi er ikke vant til det. Vi er bare i forsvarsposisjon og forteller oss hvor dårlig vi er. Visualiser deg selv som selvsikker, målrettet og positiv, og dyktig og suksessrik, eller det du ønsker å være. Snakk pene ting om deg selv. Du verdsetter deg. Hvis du gjør det, så verdsetter du deg litt mer hver dag. For det blir også en positiv spiral som vil økes med tiden. Og det vil vise seg resultatene. For hvis du visualiserer hva du ønsker i livet, og dagdømmer den, så blir det et mål også for deg, inne i underbevisstheten. Glem begrensningene og ting du ikke ønsker. Og ikke la noen andre få deg til å tro at du ikke kan. For du blir det du tenker det meste av tiden. Og så, også det å sammenligne seg med andre, for du er unik og verdifull. Men likevel finnes det sannsynligvis alltid noe som er bedre enn du er i noe og mange ting. Så bare glem det. Du kan alltid finne en som er bedre enn du på en eller annen måte. Så stopp det spillet, for den er du nødt til, og du er dømt til å tape den, uansett. Og så ta den der, ta action, for bruk om hver morgen om så ett minutt eller to på å visualisere sånn som hva er den, visualisere for deg den ene tingen som du kan gjøre i dag for at livet ditt skal bli bedre. Sånn, bare en ting. Tenk på hvilken action kan du ta i dag for å få livet ditt til å bli bedre. Og bruk samme et par minutter om kvelden for å sjekke hva funket, hva som ikke funket. Og lag en ny plan. Og livet blir litt bedre for hver dag. Altså, alt funker jo ikke. Men hvis du gjør dette, et par minutter, 365 dager i året, og la oss si en tredjedel funker, så herlighet, så er det jo langt over 100 dager som du har hatt nye positive ting i ditt liv. Tenk på, fantastisk! Og hele livet består av små ting. Det er ikke de store endringene. De små tingene gjelder veldig, de er veldig viktige. For 100 små ting i livet ditt i løpet av et år. Åh, det er kjempestore forskjell. Så skal vi se litt om, bare veldig kort om det, at hvordan du kan identifisere det, hvor du har ditt fokus, det meste av tiden. Og hva gjør det med deg? For når en ny situasjon dukker opp, tenker du da på først på hvilke muligheter det er i det, eller tenker du mest på hvilke utfordringer og problemer det kan bringe med seg? Tenker du på mest på hva du frykter, eller på det du ønsker å oppnå?
Tenker du mest på det å være takknemlig, eller tenker du på det som har gått galt i livet? Og det er en ubestridt sannhet at du blir det du tenker mest. Altså, det blir ditt fokus. Om du bruker mye tid på å tenke på problemer og triste ting i livet, og ting som har gått galt i livet, og som fremdeles kan gå galt. For det du er redd for det skal skje, så blir det fokuset ditt i livet ditt. Og din underbevissthet tar dette problemet som et kommando, som et viktig mål i livet. Det er din underbevissthet, det er ofte disse problemene den tror at du ønsker å fremheve i livet ditt, og at disse ønsker du ha mer av. For underbevisstheten din skjønner ikke hva som er bra for deg, hva som er skadelig, eller ikke hva som er fantasi og hva som er virkelighet. Den bare tar den sterkeste kommandoen, altså den som har sterkeste følelser. Det blir fokus og det blir målet. Så disse blir ditt fokus, og din underbevissthet jobber hele tiden for å oppfylle disse. Disse som den oppfatter deg som dine mål. Husk at underbevisstheten styrer deg også 95% av tiden. Derfor er målsetting og det å lære å styre sine tanker så viktig for det at hvordan vi har det i livet, og hvor lykkelige vi er. Om du ikke lærer å styre din underbevissthet og dine tanker for fokus på det du vil oppnå i livet, så vil det være helt vilkårlig hvor lykkelig du er, og hvilke følelser du har. Det er helt tilfeldig. En dag er alt så bra og du er lykkelig, en annen dag så er du deprimert og lei deg, for at du ikke vet de teknikkene hvordan. Og livet er bare en berg- og dalbane, eller at du bare alt er trist og grått. For hvis du tenker deg, hvis du kunne i dag avgjøre hvordan fremtiden din ser ut, ville du hatt det sånn som du har det nå? Eller ville du gjøre noe annerledes? Ville du ønske å ha mer selvtillit til deg, bedre selvfølelse, mer tro på deg selv? Ville du ønske å lære å styre dine tanker og følelser slik at du kan velge selv hvilken tilstand du er i og hvordan du føler deg? Hadde du ønsket å lære mer om min store hemmelighet, takknemligheten, mer? Ønsker du å være lykkelig helt uten grunn? Bare være lykkelig uten at det må være en grunn? For du blir hva du tenker det meste av tiden. For svarte du ja på noen av disse spørsmålene, så bør du følge med nå når jeg presenterer online-kurset mitt. For oppsummeringen for det som har vært nå i dag, så vi tar litt av det. Så det du har lært i dag, er at du kan øke troen på deg selv med enkle teknikker. Dine tanker avgjør dine følelser og handlinger og resultatene i ditt liv. Og du kan velge hvor du har ditt fokus og hvor lykkelig du er. Og fordelen for deg da, når du starter din utvikling, er at du lærer å styre dine tanker og få de følelsene du ønsker å føle. De påvirker handlingene som skaper resultatene i ditt liv, altså hele livet ditt. For dette vil føre til igjen, mer tro på deg selv, bedre selvtillit og selvfølelse, mer hverdagslykke og glede, og mindre stress og angst og frykt og negative tanker, for du har lært å styre unna dem. Hva er egentlig mulig om du starter endringene? For det bildet her har mange av dere sett og bruker det mye for. Det er et av de Oprah Winfreys mest kjente utsagn. At den største oppdagelsen noensinne er at et menneske kan endre hele sitt liv bare ved å endre sin holdning. Og hvis du tenker på det, så er det helt 100% riktig. For om du ser, jeg bruker sammenlignet også akkurat sånn, er det en bilulykke, og det er tre mennesker som er og ser den. Det er tre helt forskjellige historier, selv om man skulle tro at vi får vite akkurat det samme. Det kan være helt tre forskjellige historier, for det avhenger av hvilke holdninger de menneskene har, hva som er viktig for dem, hvilke verdier de har, hvilke holdninger, hvilke tankesett de har, som beskriver da det som skjedde. Du kan skape det livet du drømmer om. Og viktigst av alt, dette her er også mulig for deg. Og jeg vil nå gi deg to valg. Du kan
Selvfølgelig. Ta med deg alt du har lært i dag. Og jeg virkelig håper at det var til nytte. Og at du kan fortsette å gå alene og håpe på det beste. Lete etter hjelp på nett og lese en selvhjelpsbok eller to. Men det en tung og klunglete vei å gå alene. Det gjorde jeg til jeg var nesten 50 år. Og det var tungt. Og da jeg kom ikke frem alene. Jeg sa jo, som jeg nevnte tidligere, opp jobben min i frykt og tok mange andre mindre gode avgjørelser i feil følelser. Brukte masse tid på bekymringer og sorger på forskudd, og følte jeg det aldri var god nok. Tenk all den tiden jeg har kastet bort. Mange ganger tenkte, hadde jeg fått en krone betalt for hver time jeg brukte på sånn tull, kunne jeg gjort både det ene og det andre. Men jeg hadde faktisk det, vi bare sparer både lidelser og faktisk også penger. Hvis man lærer tidligst mulig de teknikkene for å ikke gå til disse fellene. For du trenger ikke gjøre samme feilene. Du kan gå sammen med en som har gått samme, eller som har gått den veien før. Og vet hvordan unngå fellene og fristelsene og feilingene. Du kan starte i dag, eller du kan vente. Det ditt valg og din beslutning over hva slags liv du ønsker å ha. Det jo ditt liv. Det aldri for sent å begynne i dag. Husk at du kan bestemme her og nå at fortid fortid, og fremtiden starter her og nå. For du kan få hjelp av meg når du vil, så ofte du vil, så mye du vil. Hvor enn du bare du har internett. For vil du bli med og få gode resultater? For etter jeg krasjlandet skikkelig, så vil jeg brenne for å hjelpe andre. Men da investerer du både tid og penger. Men jeg lover også at gjør du skikkelig innsats, så får du garantert resultater. Du vil få mer energi, og du vil få mestring, og som igjen fører til masse gode følelser. Og masse gode ting. Og du kan bruke litt av den tiden du ellers bruker til bekymringer. Du kan faktisk risikere å bli lykkelig. Når du utvikler deg mentalt, tar du kontrollen over ditt liv. For det gir deg økt selvfølelse og selvtillit og mer tro på deg selv. Det får rett og slett frem det beste i deg. Og du og dine kjære vil merke forskjell. Og måten jeg kan hjelpe deg på, det ved Nordens største online-kurs i mental trening. Det er mye lettere å skjønne alt det der vi har snakket om når du først har lært hva som ligger bak. Og du vil få verktøyene du trenger for å kunne løfte ditt liv på et helt nytt nivå. Få skikkelig mental trening med nye tankemønstre, helt ny selvfølelse og ny giv på livet. Rett og slett bli lykkelig da. Du har lært å fjerne all møkka ut av livet ditt og sette pris på det du har. Og det er ikke minst viktig. For da vil du også se at mulighetene begynner å åpne seg for deg. For da går du ikke hele tiden i negative tanker. For du husker jo at bekymringene er negativ målsetting, og hjernen din hindrer deg å skape det livet du ønsker å leve. Og selv om dette kan jo høres overveldende og mye, så det er gode ting med online-kurset. Du kan ta tiden til hjelp. Du kan ta dette akkurat i ditt eget tempo, selv om modulene blir frigitt hver uke. Du bruker den tiden du trenger. Og jeg tror ikke noen sånne raske løsninger innen mentale prosesser. Jeg tror på solid verktøykasse som alltid er tilgjengende. For de sporene du har laget tidligere, de er dype, og de må endes med like dype spor. Det tar heldigvis ikke like lang tid, men det virker ikke på minutter så ofte. Noe gjør det, noe funker med en gang. Men det avgjørende er repetisjon, og de følelsene du legger i det du gjør. Det er en herlig, herlig, herlig prosess. Jeg skal prøve å få deg til å skjønne hvor stort kurset er, og uten å ramse opp hver eneste video og hver eneste bonus, for det blir alt for mye. Men, og spørsmålene og angående det tar deg helt på slutten. Men skriv gjerne spørsmål opp, det som dukker opp. Det er veldig lurt. Jeg svarer dem, men vi tar dem straks. Jeg skal bare fortelle om kurset i full fart. For du vil få 35 videoer i 5 moduler over 5 uker. Det er faktisk sånn at hvis du tar en video hver dag
så får, vil du gå akkurat 5 uker. Hver modul har både goal mapping og vanlig mental trening. Det goal mapping kommer jeg straks til hva det er for noe. Og du har tilgangen på kurset i 12 måneder for, og 12 måneder, for du har kanskje også vært på sånne kurser at du synes at det har vært kjempebra, men så har det vært, du har bare glemt det, du har ikke brukt det på evigheter, og når du har begynt å ta det i bruk, så har du glemt hvordan det var. Så her er det som er fantastisk, at da kan du bruke det i 12 måneder. For du har gruppecoaching også, og støtte i 5 uker. Og hvis du tenker, hva er gruppecoaching? Hva coaching koster? Jeg vet ikke om du har noensinne prøvd coaching. Men hvis du har prøvd coaching, så vet du at hvis du finner 1-800 kroner, så har du funnet den billigste coachingen i Norge. Jeg tar 1200 kroner, og det er billig for privatpersoner, og 1500 for bedrifter, for coach-teamen. Og de aller fleste ligger der sånn 1000-1500, det er sånn normalpris for coachene i dag. Noen tar 5000 og mer. Og vi har jo selvfølgelig bonuser og livesendinger underveis, så de kommer jeg til litt etterpå. Men hvis du, det jeg ber deg om å tenke på nå litt. Tenk litt grann frem i tid. For vil du ha det sånn som du har det nå? Er livet ditt så perfekt at du ikke har noen endringer? Eller vil du ha noen endringer? Vurder litt livet ditt du lever. Vurder det litt sånn, ta en skala på 1-10. Sånn at hvor godt du har det, og hvordan er livet ditt. Og du er ikke nødt til å skrive på chatten, du kan gjøre det hvis du vil, men det er ikke nødvendig, det er ikke det som er poenget. Poenget er at du skal tenke på at hvor godt er livet ditt. Tenk deg også at hvis du ikke blir med på kurset mitt i dag, hvordan er livet ditt om et år? Har det mirakuløst blitt bedre? Skjer det noe som, yes, nå var det plutselig trykket på en trylleknapp? Nei, det gjør nok ikke det. Tenk også da, hvordan er det da om et år? Er det blitt verre? Hvor er du på skala i dag? Og der må du jo se på at hvis ikke du er på 9 eller 10 på skalaen, så har du jo bare ett eneste liv du vet om. Er det noe vits å kaste det bort? For du kan gjøre det enkle teknikker, og du kan få livet til det at du kan igjen vurdere til 9 eller 10. Så, men så er det klart, hvis livet ditt er bra, så ikke bare gjennomsnitt at ja, greit nok, men virkelig som du føler, så er det jo klart, da er det ikke så nøye. Det er bare å tenke på om du ønsker å leve sånn som du lever, med de følelser du har. Som sagt, så har du den tilgangen på 12 måneder, og det er viktig for at du kan repetere. Så vurderer du, tenk å kunne våkne opp lykkelig uten evige bekymringer. Ikke sant? Kunne ha fjernet alle gamle overbevisninger fra barnehagetiden som sier at du er udugelig og ikke kan noe og ikke tror ikke på deg selv. Og lage drømmer om til mål, til oppnåelig mål. Lære teknikker som hjelper deg i livet. Er ikke det dette vi alle vil? Er ikke livet ditt verdt en innsats? Og hvis du ikke verdsetter deg selv, la oss si, hvis du tar økonomisk sånn, like mye som du verdsetter for eksempel bilen din, så kan du jo skjønne hvorfor du har dårlig selvfølelse og hvorfor du bekymrer deg. For bekymringer og lav selvtillit og troen på seg selv og selvrespekt har helt klart en sammenheng. Jeg bruker å si at ja, bilen min, hvis mine barn skulle velge om det er bilen min eller meg, hva som er mest verdifullt, så er jeg 100% sikker at de vil ha meg og ikke bilen min. Og det er på den måten å se på at jeg holder meg i styr. Hvis de måtte ha sett på den personen var for 10 år siden, når jeg lå på sofaen, syntes jeg synd i meg selv, og livet var trist og var kjedelig. Da er jeg ikke sikker på at de hadde valgt meg. Eller hvis du tenker deg, du har kanskje noen venner som noen som vi snakker om, har negativ energi. Og det er jo ikke det at de er stygge eller kjefter på deg eller noe, men de bare er alltid, de har aldri den gleden over seg. For de har hele tiden det at de ser hva som har gått galt, hva som kan gå galt, og de er hele tiden i fryktmodus. Og det er soleklart, det vises over i absolutt alt de gjør, og det merker du også når du er hos dem. Og det er sånne mennesker ønsker du ikke å være sammen med så mye. Så pass på at du er ikke en av dem. Og bekymringer, det, nå var det ingen der som sa at bekymrer seg mye. Vanlig er at norske folk bekymrer seg veldig, veldig mye. Men selvfølgelig det finnes unntak.
Men i Bergen så hadde forskere, dette her hørte jeg nå når jeg var på vei til Oslo for å kjøre et salgskurs da. Det her var i november, det husker jeg veldig godt. For jeg hørte på nyhetene, da kom det frem at forskere hadde funnet ut at, for der er jo en sånn spesiell hjerteklinikk, at de folk med hjertefeil som lå der, de av de som bekymret seg at noe kanskje skjedde med hjertet deres, hadde 70% sjanse for å få hjerteinfarkt eller annet trøbbel med hjertet sitt, enn de som ikke gjorde. Og selv om de levde ellers like liv, tenkte jeg, så bekymring er garantert farlig. Altså, i utgangspunktet like liv, og så 70% større sjanse for å få alvorlig trøbbel. Så du kan gjøre noe med livet ditt for enkle teknikker. Jeg tar opp på dette for at jeg ser at mentaltrening er en viktig del av din helse, og noe som absolutt ikke noen burde ha noe dårlig samvittighet for å investere i. Akkurat som en blindtarmbetennelse, at det må fikses, ellers blir det bare verre. Og hvis du ikke er lykkelig og ikke har det bra, så må du, det er så enkelt å fikse det, det bør jo vel fikses. Ikke sant? Men har du det bra, så gjør du selvfølgelig ikke noe. For det er nemlig den største grunnen hvorfor mange ikke investerer i kurs. De synes at de ikke fortjener det, at de er så selviske. Sannheten er jo at hele familien får det garantert bedre om mamma eller pappa tar vare på seg selv mentalt. Tenk å ha en lykkelig mamma i huset. Tenk hva det gjør for hele familien. Tenk hvordan barna dine føler seg hvis du er lykkelig ved frokostbordet, ikke sant? Det er det som alle vi ønsker, ikke sant? Tenk også på det at du har gruppecoaching i 5 uker. Tenk bare hvor mye verdt det er. En coachingtime, som jeg sa, så er det mellom 800 og 1500, men i gruppecoaching har du ingen begrensninger. Ingen. For noen bruker det mye, noen bruker ingenting, men du velger selv. Men bonuser også, vi har livesendinger og bonuser hver eneste uke. Og bonusene får du uansett, og livesendingene har vi i Facebook-gruppen. Nei, de har vi ikke hver uke hvis du ikke ønsker det. Ønsker du livesending, så tar vi det med en gang hvis det er noe som det vet du er grunnet til. Så det er ingen sak. Det gjør vi så ofte som det er behov for. Som en fast livesending bruker ha i 4. modul. For 4. modul er når virkelig setter i gang og tar action. Og der designer vi vårt nye liv. Og lager skikkelig målsetting. Sånn. Og der bruker jeg ta livesending for å være sikker på at du skjønner hvordan det skal gjøres. Vi både fargelegger og maler og tegner og skriver. Så da skal vi ta litt av det innholdet da, men jeg kan ikke ramse opp alt mulig, men sånn at jeg prøver å få beskrivelsene om dem da. Så du får da, jeg går veldig kjapt gjennom dem. For du får bare stole på meg at de er veldig bra. Og det kommer etterpå folk som har fortalt hvordan, hva de syns om det. Modul 1, du lærer å styre bevisste og ubevisste tankemønstre. Du finner styrken din i din indre motivasjon. Og vi starter prosessen med å tro på deg selv. Og vi sjekker også hvorfor du blir stresset. Modul 2, da er vi bevisste på hva du ønsker, og fjerner de begrensningene og overbevisningene som er så store hindre til i livet ditt. Det er så mye grunst der som må vekk til de aller fleste. Vi har veldig mye fokus på muligheter og balanse i livet. Det er faktisk første og andre modul, jeg tror det er 15, hvis jeg husker riktig, så er det 15 videoer til sammen. Det er ganske store. Ja, alle modulene er store da. Men det er fokus på muligheter og balanse i livet. Du stopper å kjøre på autopilot. Og du velger hva du føler. Du unngår misnøye, eller lærer det hvordan du kan unngå det. Og vi bruker også noe enkle teknikker for å finne snarveien til hjernen. Og mye, mye mer. Modul 3 er mitt innsiktsmodul. Den er absolutt fantastisk modul. Det er den aller største modulen da. Der er det 7, jeg husker ikke hvor mange, det er mange, mange videoer. Der er det meditasjonsfil. Der er det en hel lydbok i tillegg. Altså en hel goalmapping. Nei, det var ikke der, unnskyld, den er ikke der. Men det er meditasjonsfil, der er det masse, masse gode stoffer. Der går vi litt dypere inn i stoffene. For første og andre modul, de var mer forberedende. Og mer sånn at vi skjønner hvordan alt er, og vi fjerner enkle ting. Men modul 3, da begynner vi å gå mer dypere. Vi finner ditt formål, og du tar ansvar for ditt eget liv. Og selv
Følgelig har vi fremdeles veldig positivt fokus. Og der finner du også effektive mentale verktøy. Virkelig, den, akkurat den leksjonen så elsker jeg, synes den så bra. Vi tar skam også. Skam, hva den gjør med det, hvorfor vi har skam og alt det. Også der er også en meditasjonsfil som er veldig fin, sånn at du kan laste det ned i mobilen din hvis du vil. Hvis du vil slappe av, for eksempel, du blir stresset og sånn, du vil sette deg ned i en bank på, i parken eller i skogen eller hva som helst, så kan du bruke den her til hjelp. Så er det modul 4, du designer ditt nye liv. Altså, da begynner vi virkelig action. Da lager vi overbevisende målsetting og vi får i gang begge hjernehavdelene. Det er det som er det spesielle med goal mapping, at den tar i bruk begge. Vi har indre lover og overbevisninger som vi da sjekker hvilken det hindrer og hvilken skal vi få styrke. Vi tar det som målsettingens betydning og mye mer selvfølgelig. Modul 5, jeg kaller det her for kryddemodulen. Der er det masse vi så glede og der har vi familiens fellesmål. Der er det sånn at hvis du trenger hjelp til røyking eller bli røykfri, ikke til røyking, men bli røykfri, og, eller du trenger hjelp til slanking og sånne ting. Dette har vi også som hvordan håndterer vonde følelser og kjærlighetssorg i voksenliv og mange sånne ting. Og der har vi den der samte Magic Genie. Og min yndlingsbok, den er helt fantastisk. Det er en lydbok som er i eventyrform. Altså goal mapping, den mentaltreningen som er i røde tråden over det hele. Der er den i eventyrform. Det kan du ha til barna, ungdommer, voksne, besteforeldre, hva som helst. Helt fantastisk, men den er dessverre bare på engelsk. Det er den originale som Brian May som har utviklet hele goal mapping-systemet. Det er hans originale versjon. Så den er dessverre ikke på norsk. Jeg har ikke klart å, jeg har ikke giddet å begynne å oversette den. Jeg må bare drikke litt. Så tar vi litt sånn, hva sier kursdeltakere? Nå gikk jeg jo veldig fort, altså det er veldig stort kurs, det er 35 pluss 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 videoer. Ikke sant? Så vi tar bare, gikk bare veldig sånn overfladisk. Nå snart får du en link der, og da får du da også massevis mer informasjon av det. Det er, som, det er kursdeltakere som har sagt som har vært der før. Nora for eksempel. Jeg er veldig fornøyd med kurset og anbefaler kurset på det varmeste til alle som trenger styrke sin tro på seg selv som jeg trengte. Jeg fikk mange aha-opplevelser under kurset, og har funnet ut at jeg er mye bedre enn det jeg trodde. Jeg har blitt veldig opptatt med å tenke positivt, og sluttet å bekymre meg så mye. Og det er veldig viktige ting. Robert, kurset er veldig bra. For meg var det veldig, mest verdifullt når jeg forstod hvordan hjernen fungerer, og at den kan omprogrammeres. Da fikk jeg nytt håp. Har sjelden fått så mye energi som jeg fikk av dette. Har også begynt å bruke takknemlighet siste hverdag, og det fungerer. Anbefaler det virkelig. Og Pfizer da. Hadde ingen selvtillit og var veldig kritisk til meg selv. Under kurset fikk jeg truen på meg selv tilbake, og depresjonen ble borte. Nå tør jeg leve, og er ikke redd lenger. Monulene er fantastiske, sier Monica. Jeg lærer så mye om meg selv, og hvordan jeg kan få forandre livet mitt. Riley er så flink med alle historiene, og utrolig hvordan alt faller på plass. Jeg kan alltid forandre på livet mitt, men det begynner alltid med meg selv. Og Enid var min første, den første solskinnshistorien min. Og virkelig en herlig historie. Hun har fått meg til å gråte mange ganger. Har vært veldig lenge sliten, nedstemt og utbrent. Og da ingen av de mange som har prøvd å hjelpe meg har klart det. Jeg vet hun har gått til psykologer, psykiatere og coacher og mye sånn. Så mistet jeg motet og tenkte på alt jeg kunne mestre, at jeg aldri kunne mestre igjen. Livet bare forsvant og var vondt og vanskelig. Så fant jeg linken til Riley og kurset hennes. Og for en dame. Jeg lever det livet jeg ønsker å leve, og det har jeg skapt selv. Så hun laget egentlig en veldig lang brev til meg, og mange lange brev, men dette her er en liten bit av et brev. Det er en helt fantastisk historie, og sånn har det mange. I dag senest hadde jeg telefon av en som måtte ha som personlig coaching, en som går på kurs, eller har gått på kurs, fremdeles hadde jeg 12 måneder, og søkte det på en av sånne store lederstillinger. Og den gleden jeg hadde for å kunne hjelpe henne der og da, sånn at hun kan gå med frisk mot inn i søkeprosessen. Det er sånt som gir mitt
liv. Massevis av glede og mening. Litt praktisk informasjon først. Kurset er et online-kurs med oppstart 20. mars. Og kurset varer de 5 uker med 500 videoer, og det er faktisk flere enn det, og fordelt på 5 moduler. Hver modul har interaktive oppgaver som ikke trenger å sendes inn. Altså interaktive, sånn at du kan skrive og endre på dem hele tiden, for det er jo en prosess du er i. Så det som du skriver om en uke, er kanskje ikke sannheten for deg lenger om 5 uker. Ikke sant? Så du kan hele tiden endre om du ønsker. Du kan printe dem ut i mellomtiden hvis du vil oppbevare de mellomstadiene. Og sånne oppgaver og vanlige pdf-er har du, og ikke riktig alle, men nesten alle leksjoner. For det er jo 35, nesten 40 leksjoner totalt. Du har felles coaching i Facebook-gruppen i 5 uker. Og der kan det være masse inspirasjon og motivasjon, men det er helt opp til dere. Det er noen av mine Facebook-grupper, for dette her nå blir jo 6. kurset mitt. Og noen av Facebook-gruppene er veldig stille og lite, som sier folk, noen vil ikke være med. Og det er helt ok. Noen vil være helt anonyme, ikke si noe. Det er også helt ok. Noen er da med. Men det er opp til deg. Du deltar om du vil, og hvor ofte du vil. Det er klart, det er litt trist, for noen av gruppene blir veldig små, noen, de som ikke vil inn der. Men det er ingen som sier at du må. Du velger selv. Og du har også mulighet til å boke egne private coachinger om du ønsker det. Og kurset er tilgjengelig i 12 måneder. Og så var dette her med goalmapping bare veldig kjapt, for det er den røde tråden i hele kurset. For det er verdens ledende, dyptgående mental treningsprogram og anbefalt offisielt av EU-parlamentet til alle innbyggere i EU. Altså den er virkelig, altså det er nøyaktig den samme som 5 millioner andre, eller nesten 5 millioner snart, samme kurser som de har fått, nøyaktig samme, akkurat samme oppgaven og alt. Og positivt tankesett er der i fokus. For det spesielle med goalmapping er at den får deg til å kombinere venstre og høyre hjernehalvdel, og få magiske ting til å skje. Den identifiserer og fjerner gamle og uønskede overbevisninger, og får frem de viktige verdiene, og får deg til å ta ansvar og finne balanse i livet. Og det er det som man anser til helt offisielt til å være det mest effektive målsettingsverktøyet på markedet. Jeg bruker den både til bedrifter og private. Og goalmapping er nesten, deler av goalmapping er nesten alltid involvert i mine kurs rundt omkring, uansett til bedrifter og private. Og det brukes av nesten 5 millioner mennesker allerede rundt om i verden. For dette kurset er for deg som ønsker å tro mer på deg selv, som ønsker å styre dine tanker og følelsene og handlingene for å skape et godt liv. Og du som også ønsker mindre stress og mindre angst og mindre bekymringer. Og du som ønsker å skape et lykkelig liv. Og kurset er ikke for deg som tror at dette er en sånn quick fix som du kan betale og gå ut for å få resultater og uten innsats. Da blir det ingen resultater. Og om du mener at alle andre må forandre seg for at du kan få det godt, det er heller ikke for deg. Og om du ikke er villig til å gjøre en innsats, selv om det skal være litt om gangen i eget tempo, så er det heller ikke noe vits. Og om du tror at mentaltrening ikke virker, så er det himmelen man ikke noe vits. Så det. Men så har vi, så begynner vi med det. Nå har vi tatt det mest kjedelige. Jeg vet at det ramser opp veldig fort, men uansett om man hadde brukt mer tid, så det hadde ikke hjulpet. Men webinarer med bonuser, som jeg aldri har gitt før, er noe som jeg er helt spent på. Alala. Et helt nytt kurs. Du får et helt gratis nytt kurs med i 4 leksjoner. Den er bygget på min veldig populære halvdagskurset til bedriftene, og noe som også kjører veldig mye som foredrag, om mestring og vinnermentalitet. Og da får du 4 leksjoner om visualisering, om målsetting, om selvsnakk, om å starte på nytt når du ligger nede. Det er et fantastisk supplement i det hovedkurset her. For dette kurset kommer jeg til å selge også separat. Og prisen er 12,99 på den. Men jeg har ikke startet salget på den enda. Men du får den helt gratis fordi at du er med på webinaret mitt. Så første delen er målsetting. Og det er jo den viktigste delen i vinnermentalitet. Og
Og de teknikkene passer veldig godt sammen med goalmapping-teknikkene som er på hovedkurset. De er uslåelig kombo til sammen. Og visualisering, den har jeg faktisk to videoer av. Og her går vi så nøye gjennom at du skal sikkert lære. På første videoen av visualisering er hvem, eller hva er visualisering, og hvem er den til, og hvem kan bruke det, og eksempler også av det. Så for det som nye er der, så er det den på to videoer. Og den andre er den, hvorfor skal du visualisere, og hvordan du gjør det helt nøyaktig. Det er helt genialt. Det er min absolutte, det er derfor jeg måtte lage det, for det der er mine absolutte favorittteknikker. Og så den der selvsnakken der, som jeg har snakket om så mye, for det er så viktig hvordan vi snakker til oss selv. Jeg bruker på kursene mine ofte en sånn eksempler av og det, kvinner spesielt er så stygge. Går inn på badet og snakker til oss selv og ser, uff, og kursene ser, og kursene ser, og ser den dobbelhagen, nei, ser de hengepuppene, nei, ser de bingovingene. Og alt det der hvor vi snakker til oss selv hele tiden. Så vi lærer å snakke ordentlig til oss selv. Og det er så viktig for din selvfølelse, for din tro på deg selv. Det er genialt viktig. Og du lærer å restarte. Altså når du faller, når vi feiler, det er ikke det som er farlig. Men det er det når du blir liggende og ikke kommer deg opp igjen. Det er det som er farlig. Så da har vi også om det å restarte. At du lærer deg å restarte. Yte det lille ekstra. Og ikke bare liggende. Men hele dette kurset får du gratis om du bestiller det beste livet med goalmapping og mental trening. Altså dette store kurset som vi snart kommer til under dette webinaret. Eller i hvert fall før 12. Så, hva koster det før vi går videre? Så, hva koster det? Det ordentlige prisen, full pris på kurset er 9800 kroner. Men som du helt sikkert har forstått, så er det webinarpris på den, ikke sant? Det er jo det som vi alltid sa. Da skal jeg legge linken på den. Nå skal vi se, nå må vi få dette til å funke. Kan noen klikke til meg om alle panelister skal ha? Alle. Så ser dere den? Kan noen gi meg beskjed at om du ser? Om du ser den linken som er der? Ja, men så bra. Nå må jeg bare komme meg tilbake inn på den der. Sharingen min. Nå. Hvor er du nå? Jeg får bare chatten her, jeg får ikke. Ah, ikke, sier jeg som skrøyter det at her, på den her kan man ikke ha tekniske problemer. Nå klarte jeg det også. Men vi stopper sharing, og så begynner vi på igjen. Så vi prøver igjen. Så, der kom den. Ok, det er bra. Men det er det ikke den prisen du skal betale selvfølgelig. Webinartilbudet er da på 4.990 kroner. Og du sparer da hele 4.810 kroner er det du sparer på den. Og ikke nok med det. Du kan også i tillegg da betale den i månedlige rater om du velger 2 eller 3 eller 4. Og helt opp til 4 måneder på 1.450 kroner. Og det vil si at det vil bli 13 kroner dagen. Og hvis du begynner å tenke deg, 13 kroner dagen, hva bruker du det på dag, i løpet av en dag? Parkeringsplasser selvfølgelig. Det går jo fortere, både 40, 50 og 60 kroner. En kaffekopp koster på de fleste kaféer 5, 26 og opp til 40 kroner. En kaffelatte er 40 kroner. Dette koster 13 kroner dagen. En brus hvis du går på Rema 1000 og kjøper en Farris. Så må du punge ut med 15-16 kroner med pant. Så du får en 3/4 Farris
for dagen. Sant? Og det er det med at vi må tenke på at hva er det du egentlig får på dette her? Og dette er det viktigste, den viktigste avgjørelsen, investeringen du gjør i din helse. Eller ditt helse og ditt liv, synes jeg. Jeg mener det. Jeg tenker at alle, på alle pengene som vi bruker på kiropraktor og fysioterapeut og massasje og shopping for å forløse bedre, så eller dyre ferieturer som vi ender med at vi er enda mer ulykkelig og sliten når vi kommer tilbake. Så jeg helt overbevist at online-kurs med mange uker med leksjoner, helst hver dag, og repetisjoner er mye mer virkningsfullt for vonde skuldre enn fysioterapeut og massasjestol. For tenk hva som er viktigere enn din mentale helse. Tenk hvor viktig er det at du kan leve det livet du drømmer om. Med god tro på deg selv og ta en helt annen holdning til hele familien. Og klar og tydelig plan for fremtiden. Vekk med all grums og inn med lykke. For tenk på når du blir gammel. Når du 95 år. Sitter på gamlehjem i gyngestolen foran peisen. Og tenke på det livet du har levd. Tenk på den forskjell du ser på det livet. Om du da ser, oi, da investerte vi. Da begynte hele familien. Vi ble bevisst lykkelig. Vi ble lykkelige for at vi valgte å være det. Eller at, oi, da, vi sparte jo 4.900 kroner, så vi sparte jo det. Men livet ble miserabelt, vi kranglet og kjeftet, og vi ble jo skilt. Nå, det var jo da forferdelig. Nei, men i alle fall, altså, det som er at det er så lite penger over på lang tid. For det er jo veldig mye snakk om dette, at om du føler selv at du har vært det. Og jeg sier det jo direkte da, jeg selv når jeg vurderte på coachutdannelsen, så jeg tenker nå da med skrekk hvor nære det var på at jeg ikke meldte meg på den utdannelsen, som jeg nå ser at det var så viktig. For livet mitt hadde vært det samme smørje med dårlig selvfølelse og stygge tanker. Hadde sikkert tenkt på det at livet var så urettferdig. For i den tiden så fantes det jo ikke online-kurs, ikke sant, som var som, så tenk hva som er alternativet hvis du føler deg råvillig i livet. Hvis du har lite tro på deg selv, og store deler av tiden har mye negative tanker eller bekymringer. Hva slags liv ønsker du å ha? For det livet du lever nå, eller ønsker du endringer? For jeg ønsker veldig å hjelpe deg. For jeg har vært gjennom masse, og derfor vet jeg selv på kroppen hvordan det er å være der nede. Og føler at livet bare farter forbi uten at jeg har selv styring. Så du kan ta tak i livet og ta virke i kontrollen. Og bli med på utviklingen av deg selv. Du er verdt det, og du fortjener det. Tenk på hva er viktigere enn egen følelse av å være god nok og duge. Og lære teknikker som fjerner grums og at du får det bedre med deg selv. Når du er lykkelig, så vil familien oppleve deg som lykkelig, og de føler seg lykkelig. Eller vil du være den som har den negative energien og som ikke så mange synes at det er gøy å være med? Som er selvoppoffrende og alltid litt leise. Men er det noe du lurer på, er det bare å spørre meg. Det er helt ok. For husk også at du kan prøve dette i 2 uker. 100% garanti. Hvis du ikke er fornøyd, altså du kan teste kurset mitt 2 uker, altså etter oppstarten, som i dag den 18. mai. Og da får du teste i 2 uker. Er du ikke fornøyd, så får du pengene tilbake. Så enkelt er det. Jeg stiller ingen spørsmål. For du skal føle at dette her er riktig for deg, ikke sant? Men, det er så, det er enda lenge tid, det er 2 uker frem i tid, nesten 3 uker, men det som jeg kan, det er ikke enda ferdig. Du får enda en ekstra bonus. Og dette gjelder nå frem til midnatt. Og da får du en ekstra gratis coaching-time. Direkte med meg. Helt personlig. Helt personlig. Og den kan du ta her på kontoret mitt inn på Drammen. Du kan ta det, vi kan ta det på Skype eller mobil. Du bestemmer. Og det virker sånn, en ekstra coaching-time. Hva er nå det for noe? Og jeg kan love deg at det er den ene timen, sånn som nå. Sånn som hun som ringte meg og trengte hjelp når hun skulle søke jobb. Den ene timen, hun hadde betalt hvert fra 5000 hvis hun hadde vært nødt til å betale. Hun trengte jo ikke det, for hun hadde en coachingavtale allerede fra meg, før. Hun hadde en sånn egen pakke. Men det kan være gull verdt, det at du tar akkurat den coachingen, og den kan du ta
av akkurat hvilket som helst emne du vil. Det du som velger. Og det min en time hos meg koster 1200 kroner. Så nå har du for det første, du har fått online-kurs som egentlig koster 9800 kroner. Du har fått min mestring og vinnementalitet-kurset som koster 1299. Du har fått en time gratis coaching med meg, 1200 kroner. Og husk også at i tillegg så får du, om du vil ha mer personlig coaching, om du skal ha det om 6 måneder, bare du bestiller det under kursperioden, så får du det til halv pris. Bare der så trenger du ikke være matematisk geni for å skjønne at du tjener inn veldig mye fort. Totalverdien av det som du får i dag er 12.299, og du betaler bare 4.990 kroner i dag. Og tenk, og da kan du føle deg bra nok. Ikke? Jeg vet ikke, er det bra nok for deg? 4.990 kroner, 13 kroner dagen for ditt ve og vel. Og hvis vi tar oppsummeringen av det her igjen, så er 35 videoer med oppgaver, både interaktive og PNF og på PDF-ark. Du har goalmapping også i lydbokform. Og hvis du har meditasjonsfil som du kan laste ned på mobilen, du har gruppecoaching i 5 uker, du har bonusvideo hver eneste uke, og Facebook Live-sendingen, bare du sier at ja, dette vil vi ha Facebook Live på, så da lager vi det. Og Facebook Live fungerer jo på den måten, at vi tar et emne, og da du ser og hører meg, det er mer akkurat sånn som dette her, men jeg ser dine kommentarer under mye enklere, men jeg kan ikke vise slider, det kan jeg ikke. Men ellers kan du se meg, og jeg kan lese kommentarene direkte med en gang. Så det er en kommunikasjon på mye kjappere nivå. Du har 4810 kroner i rabatt, du har gratis bonuskurs i kveld, mestring og vinnementalitet, og du har en time gratis personlig coaching, verdi 1200 kroner. Så er du klar for den beste utgaven? Ja, og så fornøyd garantien selvfølgelig. Den er viktig. Du har 2 uker, tid til å sjekke. Liker du ikke, så ok, det er ikke noe farlig det. Da får du pengene tilbake. Men vi må bare sjekke det her som er de mest vanlige, sånn at hvorfor man ikke kan. Jeg kan ikke bli med fordi jeg har ikke råd. Nei, nei, og hvis du ikke synes at du er verdt 13 kroner dagen, så det er klart, da kan jeg ikke hjelpe deg. For du kan dele dette opp helt i 4 rater, at det er 1450 kroner i måneden. Og det er alltid noe du må prioritere vekk når du bruker til noe annet. Så det er, hvor viktig er det at du har det bra i familiens økonomi? For hvor viktig er at dine barn har en lykkelig mamma? Hvor viktig er det at mannen din har en lykkelig kone eller sambo? Hvor viktig er det hvis du er alene at du har det bra? Jeg lever alene, og jeg er kjempelykkelig. Jeg tror ikke jeg har hatt så godt liv noensinne i mitt liv. Jeg har ikke tid. Ja, det er også akkurat samme som det at jeg har ikke råd. Jeg har ikke tid. Det er alltid noe som, hvis du er av den type som nedprioriterer deg selv, hvis du er der at du har ikke tro på deg selv, at du er verdifull, hvis du er der at du ikke synes at du er så viktig at du kan prioritere din tid før alle andres tid, så soler klart. Du kommer aldri til å ha tid til sånne kurs. Sånn er det bare. For hvis du kan ta deg råd, og du kan ta deg tid. Begge deler er bare sånn. For hvis du sier at du ikke har tid, ja vel, hvem er det som tjener på det? Det er ikke du, og det er ikke familien. Men kanskje er det naboen som du kjører deres guttunger sammen med din sønn til fotballtreningen. Ja, de er veldig fornøyd for at du har ikke tid til dette, men du kjører det. Eller når du deltar på jobben med det og det og det ekstra, ja, det er for deg, men det er ikke du som tjener noe på det. Det er vurderinger, det er bare prioriteringer. Og så er jeg skeptisk, virker det? Ja, test det da. Da vet du hvertfall, etter 2 uker så vet du, da har du gått så gjennom så mange moduler, nei, det var ikke 15, det er 12 moduler tror jeg, det er på de 2 første. Og da har du nå funnet ut om det her er noe for deg eller ikke. For før at du tester det, så vet du nå i hvert fall ikke det. Ikke sant? Og det føles så selvisk og egoistisk. Og dette er jo den mest vanlige. Men la meg spørre sånn, hvis du har hjertetrøbbel, hvis du har diabetes,
hvis du knekker foten, eller den berømte blindtarmen, det selvisk og egoistisk å få hjelp? Nei, selvfølgelig ikke. Og dette her enda mer viktig, for husk, din mentale helse kan hindre deg å få de fysiske sykdommene. Du skulle ha sett min diagnoseliste. Så hvis jeg ikke hadde hatt mental trening og hadde kunnet dette virkelig, så hadde jeg vært uføretrygd, jeg hadde lugget der nede og hadde vært syk, hvis jeg hadde vært lyre. Så enkelt det. Jeg har store, alvorlige, alt fra hjerte og masse andre, og diabetes og høy blodtrykk og polyartrose og helvetes ille, og så hadde fibromyalgi og alt mulig. Masse smerter og sånn, hvis jeg vil fokusere på dem. Men jeg har lært å leve med disse. Jeg har fått et helt nytt liv. Og jeg min egen legens solsynshistorie. Han kaller meg det. Han kaller meg for sin solsynshistorie. Han har ingen andre pasienter som med de med diagnosene er bare glad og lykkelig. Klart jeg har vondt noen dager, og klart jeg har dårlige dager. Selvfølgelig. Men jeg har lært teknikken for å komme meg fort ut av dem. Men sol er klart, når det regner og er dårlige dager som nå, så kunne jeg kjenner jo det i kroppen. Men du merker jo, jeg er jo ikke syk. Vi har dritt vær i dammen i dag, og jeg har smerte når jeg begynner å kjenne etter. Men fordi at jeg bruker teknikkene som er, så gidder jeg ikke føle, jeg gidder ikke være syk. For jeg vil føre heller den lykken å leve. Så det kan du også lære. Er så dårlig teknisk, dette den også. La meg si det sånn at hvis du har klart å komme deg allerede hit til Zoom, så er du god nok teknisk og ferdig med det. Da var det ikke noe mer å si om det, for så mye tekniske kunnskaper trenger du ikke som du trengte å komme inn til Zoom. Så er du klar for den beste utgaven av deg selv? Det er bare det det er snakk om. Det er du som avgjør det. Er du klar for å leve et lykkelig liv? Få det bedre, du og din familie. For la oss ta det viktigste du lærte i dag. Så tenk litt på det. Hva var det som traff deg mest? Hva har du lært? Hva var det viktigste, hva var det mest inspirerende? Og viktigste av alt, hva skal du ta i bruk? For skal du ha det livet du har nå, eller vil du gjøre noe annerledes? For det viktigste likevel er at du får et bedre liv. Nå skal jeg slutte den her, toppsjø, skal vi se om ikke vi kan... Ha! Der er vi, ja. Ok. Det var bra. Er det noen spørsmål der ute? Håper du har koset deg. Jeg vet at jeg kjører veldig mye saker, det er for mye, men jeg skal love deg å lage neste gang kortere. Men uansett... er det noen spørsmål der hos noen av dere? Det er interessant, ja, men det er bra. Men husk at hvis du vurderer på tilbudet der, ikke la den linken gå ned. For hvis du lukker den linken, så kommer du ikke til den igjen. Og husk at, det at hvis du virkelig vurderer dette, så ikke lyk deg selv og si at nei, men jeg kan jo bare, jeg tar det. Det gjør ingenting om man mister coaching, eller det gjør ingenting om man mister den der ekstra kurset der. Tull. Det er ingen som tar noe og betaler sammen og får mindre for det. Du får ikke, hvis du skal gå og kjøpe en vaskemaskin, og den er på tilbud i dag, så, og du vet, du vil ha en Electroluxen. Du har sjekket, og den er på tilbud. Akkurat den er på tilbud. Ah, bra! Men hvis du ikke tar den da, du vet at tilbudet går ut i dag, og så, nei, jeg kommer i morgen, jeg må tenke på det. Så kommer du i morgen, så er den ikke på tilbud. Tar du da Electrolux? Nei, selvfølgelig ikke. Da går du og kjøper en Bosch eller ettervarende. Ellers har du mistet at du har ikke så god deal lenger. Du har ikke fått like mye verdi. Her er det mørkt igjen. Skal vi se, vent litt, jeg skal bare få lys. Beklager. Her er det automatisk lys som slår seg av. Så ikke lur deg selv med å tenke på at det er ikke så viktig om du får ekstra coaching og sånn. For husk at den coachingen, det bare er akkurat det du trenger for å komme deg inn i systemet. Det kan være det akkurat det lille at du skjønner
noe. Det kan være akkurat det som hjelper deg med det problemet som du har nå i dag. Det som, hva som helst. Du velger hva du bruker den til, og du velger når du kan. Etter de første to ukene så kan du bruke den når du vil. Om du vil ha det under kursperioden, om du vil ha det etter kursperioden, du velger. Bare du gir beskjed innen kursperioden. Så det, men jeg kan, det jeg kan gjøre, jeg kan ta de spørsmålene som, og har ingen link. Ser du ikke link? Sorry. Kom linken nå, for den der oppe, og folk fikk jo linken der. Kan du nå gi meg beskjed at det link der? Og den forsvinner vel ikke? Jeg er ikke dyr, men har ikke fått tilbud om hjelp, fordi jeg er syk om at ikke sånn. Og tenker jeg, ja, det er dessverre ikke noe jeg har med, men linken er der, ja, det er flott. Men det jeg kan ta opp spørsmål som vanlige, nå, denne gangen er det ikke kommet inn noen spørsmål tilsendte, men de mest vanlige er, noen er, eller ofte er folk spørsmål, bekymret om det er veldig syke folk som er med. Nei, det er vanlige, normale folk som bare sliter med livet sitt. Som ikke får det akkurat som de ønsker å ha det. Som ikke har den truen på seg selv som de ønsker å få. Hva er forskjellen på selvfølelse og selvtillit? Den er veldig enkel. På selvfølelse, det er den, eller la meg si selvtilliten først. Selvtilliten er den du gjør noe, du presterer noe, dyktig i noe, du er god på noe. Det gir deg selvtillit. Mens selvfølelse er, det er det at det du er uten å prestere noe. Den verdien du har uten å være dyktig, uten å gjøre noe. Så disse to, når du setter de til sammen, så har du da truen på deg selv. Ikke sant? Så det er når du, det er veldig viktig, grunnen hvorfor det er så viktig at du lærer den her, at det er forskjell, det er det at hvis det er noe du gjør, og du gjør en feil, sånn at du begynner å skjønne at det er ikke du som er feil. For det er det som vi veldig lett gjør, at vi gjør en feil, så begynner vi å føle inn i oss. Når selvfølelse er dårlig, og når truen på seg selv er liten, så er det ofte at hvis vi gjør feil på jobben, så blir vi lei oss og ned for oss og tar den nedstemtheten med oss hjem. Og så er hele familien trist for at mamma gjorde en feil på jobben. For at du plutselig blir den feilen. Du tror at du er feil, men du er ikke feil, du bare gjorde en liten feil. Det er det som er en forskjell, og det er et av de mange små tingene du lærer på kurset. Skal vi se. Så er det også et av de spørsmålene som ofte blir spurt, at hvor mye coaching kan jeg få? Og gruppecoaching, så mye du vil. Og du kan tenke deg bare hvilken verdi de har. 1200 kroner timen ellers. Hvis du tar for så mye coaching du vil ha, da har man 5 timer? 10 timer? Og jeg vet ikke hvor mange timer, for jeg er jo hele tiden der på, i gruppa. Hvis det er, med en gang det kommer spørsmål, så kommer det litt så fort jeg kan. Klart det kan være, hvis jeg er opptatt av å kjøre kurs, eller noen andre coachinger, så må du vente til det er ferdig. Men coaching, du får så mye du vil. Så du får aldri så billig coaching i hele ditt liv som dette. Det er helt sikkert. Har tre som har lyst til å følge dette, anbefalt de kan sende linken til de. Ja, du kan selvfølgelig bare sende linken til de. Og send gjerne telefonnummeret mitt, fordi at når de ikke har vært med på dette her, så det er litt vanskelig når de ikke har vært med på webinaret og hørt om, men send folk veldig, veldig bra. Så det, skal vi se, hva annet er det vanlige spørsmål? Kan jeg dele dette med venninne eller mann? Altså, du kan, hvis du sitter sammen, så kan du til og med dele den, så det er helt greit. Men du har ikke lov å dele det, kun en som har innloggingen, for det ser jeg hvor innloggingen er, IP-adressene. Så det er kun en som for innloggingen, og en som kan være med i Facebook-gruppa, og en som får coachingen. Men de andre, de får da, kan følge med. Men det beste er jo hvis alle har sitt eget kurs, for da kan man logge seg inn, da får man full utbytte av kurset i ett år. Og la meg si det sånn, jeg gidder ikke ta det inn etter ett år. Så nå blir det jo ett år snart den første, og det har jeg ikke tatt denne. Kan jeg si det? Kan man ta utdannelse i dette? Som coach? Ja.
eller kurs, ja. Det er mange forskjellige coachutdannelser. Noen er bedre enn andre. Jeg anbefaler veldig den som jeg selv har gått på det coach-teamet, og jeg tok den aller lengste utdannelsen. Det tok 1,5 år. Nå har de tatt enda et modul, for den tar litt ekstra til. Men coachutdannelsen er jo den som man vanligvis tar etter man har tatt mye sånn, diverse utdannelser før det. Og coaching er bare for å få de siste verktøyene på plass. Skal vi se. Og forresten, dette kurset er det, jeg har flere coacher som har vært, hvertfall to, tre, som har, altså coacher som er utdannede coacher som meg, som har tatt dette kurset hos meg. For at som coach så blir du jo aldri utlært. Jeg selv går på forskjellige kurs, både mental trening og andre forskjellige verktøy, som jeg synes er viktig. For hvis, uansett hvor god du er i noe, så må du utvikle det, for ellers stopper du. Ellers, som man bruker å si med sykkelen, hvis du ikke sykler og tråkker deg fremover, så ramler du eller begynner å skli bakover, ikke sant? Skal vi se... Ja, og så etter, jeg prøver bare å se på de spørsmålene som er mest vanlige. Så er det sånne spørsmål som at, må jeg være til stede når modulene kommer? Nei, det trenger du ikke. Skal vi se om disse her har igjen løftet seg. Ja, der kommer du trenger ikke å være til stede, for jeg frigir bare. Du får tilgangen en gang i uken. Det blir da torsdags formiddagene. Så da får du tilgangen. Du kan ta dem akkurat. Hvordan det passer deg selv. Du bestemmer når du deltar på kurset. Når du åpner videoene, når du skriver kommentarene, når du gjør oppgavene. Men jeg anbefaler deg til å gjøre hele tiden, jevnt og trutt, litt grann. Og aller beste, hvis du skal ha helt genialt utbytte av kurset, så tar du først en gang. Tar du det så godt du kan, og ferdig med det. Ikke vær bekymret over det om du får full effekt. Så tar du kanskje en bitteliten pause, og så begynner du på nytt igjen. Og vet du, da får du et helt nytt kurs. Du får helt annen opplevelse av selve kurset når du tar den andre gangen. Det er helt nytt kurs. Du kan ikke skjønne hvorfor har du oppfattet det sånn. For du har, prosessene har foregått i hodet ditt. Så du har lært så mye. Dine ubevisste tankesett, den har endret seg. Din overvisning er annerledes. Du vurderer alt fra en helt annen ny plattform. Så du tenker helt annerledes. Så andre ganger du kjører kurs, så skjønner du ikke at det er samme kurs. Sant? Tror meg. Og vet du at det høres helt latterlig ut, men jeg kan til og med, når jeg er nede, for som jeg sa, alle, uansett om du er coach eller ikke, så har vi dårlige dager og tunge dager. Og det er bare det å bruke teknikker og komme fort opp igjen. Og jeg kan til og med selv høre til mine egne videoer. For meg er det akkurat som en fremmed dame som snakker der. Det er ikke jeg selv. Det er ikke i mitt hodet, så det er ikke jeg som er der. Men det er bare en som gir meg fagstoff. Så til og med det. Så det. Og husk å ikke ta ned webinartilbudet så lenge du vurderer. For husk at når du får den der ekstra gratis coachingen, den har jeg bare skrevet på den ene salgsiden der. Og den står ikke på der på betalingssiden, men den kommer med uansett. Men den er ikke på betalingssiden, for den bestemte jeg faktisk nå i ettermiddag. Så det. Er det noen mer spørsmål? Ja, du kan spørre meg hva som helst. Bare spørre deg. Jeg svarer så godt jeg kan. Men hva det var jeg skulle si, tenk på det at hvis du ikke blir med, hvis du tenker på livet ditt sånn som det nå, har du lyst til å ha det sånn i fremtiden? Eller vil du gjøre endringer? Er endringene i ditt liv verdt 13 kroner dagen? Det er det det koster. 13 kroner dagen. Jeg vet ikke hva du betaler for bilånet ditt hver måned, eller jeg betaler i hvert fall mer enn 13 kroner for bilånet, eller nei, bilån har jeg jo ikke på det da, men bare kostnader for å kjøre med det, forsikring og veier, det koster mer enn 13 kroner dagen. Og du er nok verdt mer enn bilen din, er du ikke det?
Og det at det kommer jo til hele familien til gode. Det at du får det bedre med deg selv. Og til syvende og slutt, det ditt ansvar. Det ditt eget ansvar å ta vare på deg selv. Det ditt ansvar å få et godt liv. For hvis du ikke lykkelig og glad og virkelig happy, så kan du skylde på deg selv. For det enkle teknikker for å bli lykkelig. Tro meg. Det jeg et godt bevis på. Det å tenke positivt og bare drømme om målet og tro på det kan jo gjøre at man ikke presterer optimalt. Hva mener du med det? For nei. Jeg bare spør, ja. Men det veldig bra. For du skjønner, lærer det under kurset. For hvordan hjernen vår fungerer. Det et av de viktige tingene vi tar opp. At du lærer hvordan du, for da når du forstår hvordan ting fungerer, så er det lettere å påvirke også hvordan du oppfører deg. Og hvordan du tenker, tankene dine. Men om du tenker positivt og drømmer om målet, så setter det i gang. Husk at din hjerne forstår ikke det at det er bare drømmer. Den tror at det er fakta. Hjernen har ingen evne til å tenke på om det er fakta eller fantasi. Ikke sant? Den bare tror at det er bare en kommando. Alt er kommandoer. Det er bare at hvor sterke følelser du har i dem, hva som blir den sterkeste kommandoen. Og derfor er det ofte at sånne tanker som surrer i hodet, de blir veldig sånne sterke kommandoer, for at de blir repetert hele tiden. Sånn, du repeterer den samme tingen, om det er god eller dårlig. God, da er det jo flott, da blir du lett lykkelig. Og det er det som er målet, at du skal lære deg å ikke forsvinne lyset igjen. Du må bare flytte meg igjen litt. Sånn at du skal lære deg å tenke positivt, for da blir du glad og lykkelig, og da finner også hjernen din, for da kan hjernen din veksle mellom alle hjernesentrene her for å finne løsninger. Skjønner du? For det at hvis du tenker negativt, så blir hjernesenteret bare, for eksempel her, det blir en liten område hvor den kan bare gå surre rundt og rundt og rundt. Den kommer ingen vei. Men en gang du tenker positivt, og dette er noe du lærer allerede i første modul, så lærer du det at hjernen din kan fungerer optimalt. Det er da, når du tenker positivt, at der hjernen din finner alle løsningene. Og du kan få det livet du ønsker. Klart, du får ikke alt på en gang, det går ikke på 5 minutter. Men når du gjør en innsats, så garanterer jeg at du får en forskjell i livet. Det er uten tvil. Det er ikke noen minste tvil. Jeg vet, jeg har vært der. Så det er... Og test! Du har ingenting å tape. Du har 2 uker å teste på. Du har ingenting å tape. Ikke sant? For skal du ha et bedre liv? Og tenk bare det. Om du tenker på nye jobber, søk en ny jobb. Du trenger nye verktøy, bare mentalt. Bare i den, for det tenker jeg nå i dag, når hun trengte hjelp til det. Om det skalter opp litt, ikke så helt perfekt med partneren din eller mannen din, så er dette det som hjelper deg. For du kan ikke endre han. Du kan ikke forandre han, men du kan forandre deg selv. Samme om du har trøbbel med ungdommene i huset. Så er dette her som hjelper. Du kan endre deg. For når du endrer deg, når det er konflikter i huset, når du endrer deg og kommuniserer på en annen måte, for det lærer du her, så kommer de også endre seg. Fordi at de endrer seg automatisk når du har endret deg. Ikke sant? Så deres samvær med deg og deres kommunikasjon på deg blir endret. Min skepsis er at jeg skal gå fra en verden til noe helt nytt. Handler og er på vei, men trenger en mentor, kjenner jeg. Og er en forsiktig kunstner, veldig ulik. Ja, men det er jo fantastisk. Det er jo akkurat dette her som er bra for at i en sånn gruppe så kan du være akkurat så privat som du vil, og bare dra det nytte, for du lærer mye av andre. Uten å bli sånn, og så kommer du frem når du har blitt trygg. For det som er helt sikkert, for at hvis du er veldig usikker, eller veldig sånn forsiktig, så trenger du jo nettopp dette her som jeg kan gi deg, at du blir tryggere på deg selv, at du ikke er så forsiktig, for at du merker at du har jo ingenting å være redd for. For det å være for forsiktig, eller veldig forsiktig, bygger jo på frykt. Du har frykten for å enten mislykkes, slå deg, skade deg, hva som helst. Frykt kan være det så mye. Det er jo det som alltid er der til hinder, ikke sant? Og det er jo helt genialt dette her, å få fjernet de. Det er jo det som er bare fantastisk. Så det
Og kunstner, ja. Å, det liker jeg. Det liker jeg. Kommer fra kunstnerne I familien. Men hvis det ikke noen flere spørsmål, så ender jeg. Ja. Det noen flere? Og husk at du kan gjerne sende meg mail. Jeg svarer kjapt. Jeg veldig kjapt på mailen, eller så, men spesielt I kveld. Jeg skal sende deg bilder. Å, så flott! Å, takk skal du ha, som sier jeg synes at det super. Å, så herlig! Det liker jeg. Det synes jeg bra. Og den jævdrenge dyr som har fått tilbud om hjelp, om for de syke med at gikk på en smell, må tenke på, jo, det veldig synd. Men I alle fall, jeg håper du blir med. Du har ingenting å tape. Dette her noe som gir deg garantert helt konkrete verktøy. Det her ikke sånn synsing. Det her noe som blitt bevisst med nesten 5 millioner mennesker. Husk at det kurset tatt til 5 millioner mennesker. Det nøyaktig, orett, samme kurs. Sånn. Pluss at dette her mye mer. Goalmapping-kurset det som det samme for 5 millioner. Det cirka 20 videoer. Det cirka halve kurset det, og halve kursen mer av det andre. For da har vi tatt mye mer om det å tro på seg selv, og skam og forakt og sånne ting. Og sånne personlige ting som jeg har lagt på mye mer. Men veldig flott hva jeg tenker over. Det flott. Helt frem til midnatt så får du da den gratis coachingen. Og ikke miss den. Den da. Det hvis du aldri hadde testet coaching så kommer du til å elske det. Og du har ekstra kurser. Tenk på denne mestringskursen. Bare det. Bare den jo I seg selv en kjempegave. Så bli med da. Jeg klar her for å hjelpe deg. Du velkommen. Ha det!